Definitivt. Sjelden vi kommer inn med lattis. Ja. Kan dere bare, dere som hører og ser på, bare lure på hva som foregikk der, men det var ikke noe bra, det kan jeg love dere. Ja. Faktisk, you have to be there. Det... Ja, ja, det faktisk bra. Ja. Det kanskje greit at det ikke var det. Ja, jeg tror det. Så, ja. Erik kjenner deg nå, kanskje. Det hyggelig. Hei alle sammen. Hei Mats. Som dere ser så har vi med oss Ivar som gjest I dag. Kan kalle det vikar for Rune som ikke her I dag, eller kan kalle det bare helt vanlig gjest. Uansett, dere har sikkert lest at han har begått, det kronikk egentlig? Det du har skrevet et par ganger nå? Det vet jeg. Jeg kaller det innlegg, kommentar, kronikk. Jeg kaller det hva man vil. Ja, artikkel kanskje. Du skriver godt I hvert fall. Det bra også språklig, og ikke bare innhold, men det Jeg litt opptatt av språk selv. Jeg synes det nydelig å lese når folk faktisk klarer å strukturere godt. Mm. Og det du da. Ja, og så det hjelper jo selvfølgelig at du veldig på linje med oss I holdninger og meninger og ting. Det jo selvfølgelig ikke noe ulempe. Ja, det gjør det. Enklere det. Ja, helt klart. God kveld til Luftvaffel og Daniel Lampe og Digelo Torkil også. Det blir vel ikke på finsk. Jeg vet ikke, Ivar, snakker du finsk eller du bare interessert I finsk fotball? Det mest I finsk fotball. Ja, jeg kan noen fraser. Elsa Peta, det det. Den kan alle. Ja. Nei, det jo sånne små fraser. Jeg lærte meg å si Minna Olen Sinenen Velhå, som betyr jeg en blå trollmann. Ja. Det har jeg aldri fått bruk for. Nei. Det nærmeste jeg kommer bruk for det at når vi var I Marbella, så gikk Santeri Ago og Rasmus Sandberg forbi. Ja. Da drev de og prøvde å lære Sandberg noe. Jeg følte ikke første ordet, men jeg vet at den andre delen, det betydde ikke noe fint. Nei. Det var kjelskores opplæring, rett og slett. Mm. Det var kanskje ikke hyggelige ordene man lærer først I et fremmedspråk, det? Det rart med det. Ja. Men det du sa med blå trollmenn, det jo egentlig ingen som trenger å si, for de to blå trollmennene jeg kjenner til fra Ringenes Herre, de forsvant vel bare, så ingen så dem igjen noensinne, så da det liksom en sånn frase som ment for ingen det. Ja, jeg får lære meg flere farger. Ja, akkurat ligger nyttig som Eisa Peta. Jeg har aldri hatt behov for å si Eisa Peta til en finne. Tror dere, har det noensinne vært noe lag I Skandinavia som har spilt Europacup-kamp mot et finsk lag uten at da motstandersupporterne til det finske laget har hengt opp en sånn Eisa Peta-banner? Det kan jeg nesten bekrefte, for jeg var jo på HJK Molde. Ja. Og det var jo ingen supporter, så det går jo greit. Nei, ikke sant? Det det som løsningen. Ja, jo, det noen år, men... Måne og Ine, da har jo aldri sett det blitt gjort det der, da. Det skal jo sies. Nei, det kan du si. Vi sier god kveld til Morten og Pappelg og Timmy Lundtix og Ole Andreas også. Det mye. Lampe, altså. Ja, jeg tror jeg sa Lampe sammen, men jeg sier Lampe en gang til for å være sikker. Jeg tror jeg sa det når han sa det med bussen, det Don Blowfish også. Spesielt. Ok, nå tar det av I chatten igjen. Vi får tro at det går bra. Petter Schen jo der. Dere som her vet vel dette her, jeg trenger sikkert ikke å si det, men vi her for å spille inn en podcast-episode. Så det dere ser her på YouTube, det sånn pølsa blir lagd. Sånn kebaben blir spikket og alt det der sånn. Så, derfor jeg. Jeg vet ikke, du husker streame der hele dag hvor du sto, eller hva det til? Ja. Vi har lurt Øyvind opp I stry igjen, men det er sånn vi får med. For de som tar en skikkelig gammel og ordentlig elendig referanse, så det sånn A-Team fikk med seg Mr. T på oppdrag som krevde flying I gamle dager, men forgiftet melket hans og sånt, og så våkna han plutselig opp og da var det sovemedisin. Yep. Det er stas. Nei, så om et par minutter så setter vi gang og podder litt, og da blir det selvfølgelig Tromsø-kamp og årsmøte vi prater om. Skal vi se. Jeg ikke så tysk orientert at jeg klarer å lese det Gars skrev der. Geschlechtsverker vel et ord på tre bokstaver slutt på X. Okay. Ja, det geschlechtsverker vi snakker om. Sikkert. Gesundheit. Gesundheit, ja. Kjønnstrafikk, ok. Nå skjønner jeg at folk på vei inn på et spor som jeg usikker på om jeg vil forfølge. Det bra vi ikke har ordnet noen moderatorer på forskjellige streaming-tjenester innom. Det så klassisk tysk å gjøre bare ting så klinisk og komplisert som mulig. Det liksom sånn,
seks, ordet for seks høres ut som du skal reparere en trykkevalse eller noe sånt liksom. Men altså tysk et sånt språk, hvis en AI skulle finne på et språk så kunne det vært tysk, for der det liksom der regler og der struktur og der alt skal være sånn pop. Og hvis du har et ord som skal beskrive en ting som ganske komplisert, ja vel da det 6-7 ord som blir satt sammen da. Det i hvert fall mitt inntrykk av den gangen jeg prøvde å lære tysk, men det gikk ikke så bra så. Ja. Nei, men vi kan vel egentlig kjøre i gang hvis ikke noen har noe imot det. Jeg skal bare trykke på min OCD-liste her borte for å være sikker på at vi har det vi trenger. Så da vi der. Så kjører vi på. Hei, og velkommen til en ny episode av Trollprat. Det har blitt 12. mars, og Rosenborg har akkurat holdt årsmøte, samt spilt en treningskamp mot Tromsø. Og Øyvind, du som var der live, hvordan var stemningen på det som vel må kunne beskrives som et av tidenes mest spesielle årsmøter? I begynnelsen så var det veldig fascinerende, for det var en nervøs stemning. Jeg satt der med klamme hender og litt sånn følelsen av straffespark i det 94. minutt, og vi må sette den for å få seriegullet eller cup-seieren. Det noe sånt. Den lettelsen når avstemning etter avstemning gikk den veien jeg ville, i hvert fall. Var veldig behagelig. Liksom gå opp i 1-0-ledelse 94, så skårer du 2-0 etter 96. minuttet. Det liksom akkurat den følelsen hadde jeg under årsmøtet. Det var veldig deilig. Ja, det rart, men da hadde vi fått bort VAR, så hadde vi sluppet at det blitt så mange tilleggsminutter også. Men det er kanskje en greie for et par år inn i fremtiden. Men jeg var helt enig med deg. Jeg deltok jo digitalt selvfølgelig, så du får liksom ikke den der stemningen og følelsen på pulsen i rommet på samme måten som du får ved å være til stede, men det var spennende og det var gøy, og Erik, du deltok jo digitalt sånn som meg. Jeg antar at det var litt sånn adrenalin junkie eventyr for deg også? Ja, jeg begynte jo, jeg fikk jo overtid på jobb, som ble overtid av overtid, for å snakke enda mer fotballterminologi. Så jeg skrudde av PC på jobb da klokka 8:30. Ja. Så heldigvis så var det var viktige ting som skjedde, men det var ganske mye tørrprat da. Men det kom jo hjem etter hvert, og det skal jo sies at det eskalerte jo voldsomt på slutten. Det var et årsmøte som inneholdt ganske mye. Så det var moro. Jeg skulle egentlig noe så trivielt som å legge meg etter hvert, men det gikk jo til helvete i åpen båt. Så ja. Ja. Nei, satt vi der til ett da. Ikke sant. Og jeg var jo fysisk til stede i 2020, da satt vi der også til omtrent det samme, men da var det fordi halvparten av tiden ble brukt på å stemme opp, eller telle opp stemmelapper, så sånn sett litt mer effektivt denne gangen, og litt mer dramatisk, det skal vi selvfølgelig snakke mye mer om, men Rune Ak, fri kveld, men vi har en gjest, og dere som leser Nidaros, det kan godt tenkes dere har sett noen av hans skriverier nå i det siste. Velkommen, Ivar Aarvåg Larsen. Jo, takk for det. Ja, du er jo her i egenskap av å være Rosenborg-supporter selvfølgelig, for det er jo det vi driver med, men du har ment litt både nå, du skrev en ganske lang og omfattende reisebrev om Alfred og hvordan supporterne ser ut til å ha veldig stor tro på han, og så skrev du en, så kallet et slags referat fra årsmøte, det ble vel kalt årsmøte i verdensklasse, og jeg antar at du har litt samme holdning som oss, at dette her var rett og slett underholdning og spennende og morsomt, rett og slett. Ja, absolutt. Altså, jeg kaller det jo mest et årsmøte i verdensklasse, for at det var drama og tvista gjennom hele greia. Jeg hadde jo anet at noen av de sakene skulle bli dramatisk og hele pakka, men så kommer det bedre overraskelser mot slutten likevel. Så lista settes jo veldig tidlig når det skal votere over forretningsorden allerede, da. Så det... Ja, guilty as charged, så på å si. Det var litt, jeg hadde et forslag der. Nå var det bare et sånt veldig møteteknisk forslag da, som gikk på at vi ville gjerne ha skriftlig avstemning på en del ting, rett og slett fordi
etter i hvert fall min mening, så var de sakene for viktige til å kunne avgjøres bare ved at noen satte i gang en applaus i møtesalen, uten at vi som deltok digitalt fikk mulighet til å gjøre det. Og så fikk jeg vite i ettertid, etter at de hadde blitt bestemt at det skulle vi stemme over, at det var faktisk en paragraf som sier at det skulle ikke vært stemt over. Det, så lenge et medlem foreslår det, så skulle det bare vært avgjort det, ifølge paragraf 17 ledd 2 eller et eller annet sånt nå. Jeg ikke noe jurist, så jeg vil ikke gå på å tolke det, men det kom vel igjennom 95% av stemmen eller noe sånt nå, så jeg tror det var ikke noe, så ikke noe stort poeng å lage noe føss ut av det i hvert fall. Det var jo sånn bedre med 10 for mange voteringer enn en for få, den kvelden der. Rett og slett. Det var rimelig mye prinsippsaker som ble tatt opp. Det var jo det. Og bare for å ta det, nevne det veldig kjapt, så var det jo litt sånn etter hvert at når det etter hvert ble noen valg hvor det ikke var motkandidater og ikke noen forslag, så virket det kanskje litt som unødvendig bruk av tid at vi måtte votere på det skriftlig også, så prøvde de seg å være litt kjappe, og så ble det protester, og så ble det litt som baluba, men det er en del av sirkusånden i RBK, sånn som jeg ser det da. Ja, absolutt, for det er jo en stor del av poenget er jo at mye kan jo bare bankes gjennom, sånn som det med revisor, det ble jo sneket inn før i feil rekkefølge og greier også. Ja. Men det er jo det at folk skal få tid til å fremme en der benkeforslagene og motforslag og sånne ting. Mm. Det er jo vanskelig når noen begynner å klappe, og da er det ferdig avgjort, liksom. Ja, det er akkurat det. Da er det lite vi andre har å si. Og ikke det at det var så mange protester som ville ha kommet, tror jeg, digitalt, men det er bare prinsipper, rett og slett, da. Så, ja, og så er det som Don Blåfurs påpeker i chatten her, egentlig årsmøte Heva Cecilie, så jeg mente at det var det siden du ønsket takk for noe og ha det bra å gå vekk, men jeg vet ikke om det, du må faktisk banke med hammeren og si at møtet er Heva for at det teknisk sett skal være det. Teknisk sett så må det være det gjøre sånn. Det, rett er jo egentlig rett. Da. Ja, det var noe med det. Så jeg vet ikke om, jeg håper, hvordan hever man et årsmøte når ingen lenger er til stede? Holder det at de må leie rommet på hotellet en time, Øyvind, for å få det til å gå inn og banke med hammeren, eller kan de bare gjøre det på styrerommet? Nei, akkurat det, jeg vet ikke, men ja. Hvis ingen hører hammeren, er det ikke det banka. Ja, jeg kan vi gå og dra det så filosofisk vil. Ja, for å dra jeg veldig på spissen. Altså, sist gang de blingsa på den, så måtte de jo starte årsmøtet med å heve forrige årsmøte. Ja. Jo, men det er noe der. Altså, årsmøtet er vel sannsynligvis den mest formelle anledningen som vi medlemmer er en del av i hvert fall. Og skal det være, så skal det være. Har jeg skjønt. Det er bra. Nei, men vi drar bare en veldig kjapp nyhetsoppdatering. Det er bare en veldig rask oppsummering av det alle vet fra før, og så prater vi om ting etter det. Det er tirsdag 12. mars, og her er de viktigste tingene som har skjedd i og rundt RBK siden forrige episode. Rosenborg spilte lørdag treningskamp mot fjorårets bronsjevinner Tromsø på Koteng Arena, og til tross for at vi fortsatt mangler en naturlig spiss, ble første omgang en oppvisning i flott angrepsspill som endte 3-0. Etter to assists og en scoring av spissvikar Sverre Nypan. Andre omgang ble mer traust, og 3-0 ble til slutt også sluttresultatet. Neste treningskamp for RBK kommer allerede førstkommende torsdag klokka 14 mot Kristiansund på Frøya. Torsdag siste uke gjennomførte Rosenborg sitt årsmøte, som i stor grad ble preget av at styret ble stemt ned i unormalt mange saker. Supporterne vant kampene mot VAR og investorutredning, ga klare signaler på budsjett, og det ble forskjellige former for drama i valg til styre og kommittéer. Cecilie Godtås Johnsen ble gjenvalgt som styreleder for ett år, men det ble ingen overlegen seier mot benkeforslaget Ståle Gjersvold som dukket opp i siste liten. Ingvild Farstad ble også gjenvalgt til en ny styreperiode med kun 6 stemmers overtall mot et relativt ukjent benkeforslag. I valget av leder i valgkomiteen kom det frem informasjon om valgkomiteens innstilling som effektivt drepte kandidaturet, noe som førte til at benkeforslag Jon Ragnar Wiggen ble valgt. I tillegg fikk vi supportere inn Christer Nesse som fullverdig medlem etter en periode som vara, og en skriveleif fra styresin del gjorde at det ble vedtatt 2 varamedlemmer i stedet for 1 til valgkomiteen. Medlemmene gikk også imot styrets forslag om å øke kontingenten til 600 per år for voksne, så her er det bare å melde seg inn. Dette var underholdning fra øverste hylle.
etter at hele 75% av medlemmene I Rosenborg stemte for at klubben aktivt skal arbeide for å fjerne VAR fra norsk fotball, utkrystalliserer det seg et klart bilde av at det klubbene med tradisjon for sterk supporterkultur samt Bodø-Glimt som lander på rett side av historien. I den korrupte moralske høyborgen Molde ble junior- og damespillere etter sigende tvunget til å stemme for å beholde VAR, og I en del andre klubber var det rett og slett for få supportere meldt inn til å få gjennom forslagene. Det hadde uansett vært for sent å ta dette på årets fotballting, som allerede unnagjort. Og NFF turer I kjent arrogant stil frem som om ingenting har skjedd, og hevder at VAR solid forankret I fotball-Norge, pluss en del skremselspropaganda lånt fra kampen mot Qatar-boykott. Dette var Trollprat-nyhetene for denne gang. Trollprat-nyhetene. Vi forteller deg det du allerede vet om RBK. Ja, nå ble jeg så ivrig igjen når vi begynte å prate om årsmøte og ting her sånn at jeg hoppet glatt over en del av introduksjonen av Ivar, så vi bare klemmer inn den her sånn at for det første, en av to ting. Du I hvert fall I den grad jeg fortsatt følger med på Twitter, så du en av relativt få RBK-supporter jeg vet om som veldig ivrig på finsk fotball. Hvordan kan du forklare det? Altså, det ikke veldig mange som har fått med meg. Nei, det var at jeg hadde en finsk kjærest. Ja. Som var like interessert I fotball som meg. Da ender jeg opp med å se veldig mye finsk fotball. Da samtidig når vennene begynte å bli linka. Da må jeg faktisk begynne å flytte ordentlig. Jeg skulle jo begynt med det et år tidligere, så kunne jeg fortalt nøyaktig hva jeg tenkte om noen, så hadde ikke en ordentlig måte. Men I stedet så får jeg bare høre det for alltid I stedet. Men det litt det da. Det interessant. Det en sånn liten nisje. Det så utrolig mye rart I finsk fotball. Mm. At hver by har tre lag. Det et venstrelent lag, et høyrelent lag og et svensk lag. Ok. Det litt sånn. Sånn små sære ting. Ja, spennende. Ja, det artig. Ja, men altså, hvis man, altså, det selvfølgelig veldig mange som følger med på Premier League og de andre store ligaene og sånne ting, men for oss som liker oss nede på det nivået her hvor norsk fotball så det jo, finnes det jo faktisk andre alternativer hvor det ganske kult, hvor det litt sånn ekte da, hvor det hvor fotballen ekte, hvor det ikke den der, hvem har den største sjeiken bak seg og sånt noe, og det litt kult det også å kunne følge med på sånn. Jeg har ikke noe engasjement for noe lag eller noe sånt utenfor RBK for min del, men jeg ser jo det at noe sånt som Finland har sikkert sin egen skjerm det også hvis du kommer litt inn I det. Ja, absolutt. Altså, det jo en veldig spesiell serie, for det jo, alle sammen vet jo at HJK dominerer jo I Finland. Men de siste tre årene så har de vunnet med totalt 2 poeng. For I fjor så ble serien avgjort på målpoeng, og så har de vunnet med 1 poeng de siste årene før det. Ja. For det en klubb som har kastet bort ressursene I Rosenborg, så det nettopp dem. Ja. De har jo spillere som Jon Toivio, som spiller der ennå, tjener kjempegodt, og så har de ikke penger til noen annen. Det tross for at de spiller Europa-gruppespill hvert år. Oi, ok. Ja, for nå det slik at det finske laget som vinner serien garantert plass I Conference League på grunn av måten det lagt opp på. Ja, det jo spennende. Ja, nå har vel... Nei, så skulle jeg si at hatet var I Finland jo, for det var jo... Jeg har spilt mot Roma, og da var det vel 2-2-målet I den kampen. Som var tatt på VAR for at en liten dytt I feltet eller noe sånt, og en kjempemål, egentlig. Ikke sant. Ja. Da skal jeg kalle dem UEFA Mafia, og fikk 150 000 I bot, eller noe sånt. Ja. Jeg skal ikke ha meninger, selvfølgelig. Nei. Nei. Det går ikke. Det helt klart. Spennende. Så det andre punktet. Jeg har slurvet litt med det av og til, det skal jeg si I sted, men vi har jo forsøkt å vedlikeholde en tradisjon her med at nye, eller førstegangsgjester, de tar ut en elver. Så må vi også prøve å ikke bruke noe særlig mer enn 5 minutter på det, for det kan skli veldig lett ut her. Men det rett og slett bare sånn at de som hører på skal få et inntrykk av på en måte hva slags type generasjon Rosenborg det du og hvilke type spillere som viktig for deg og sånt nå. Og det antar jeg, det virket som jeg sa det til deg, at dette var noe du var klar til å ta på strak arm. Ja, det å lage liksom Rosenborg-lag, de har jeg gjort ganske mye av. Mm. Så det laget jeg har vært sammen med, det det laget jeg tror jeg har gjort det best med Alfred Johansson. Ja. Men min første kamp på Lerkendal var I 2007. 1-1 mot Lillestrøm. Vidar Gjett ble målskårer, og til tross for det så ble jeg Rosenborg-supporter videre. Og det var... Og etter det så har det jo ikke gått særlig bra med Rosenborg, så har jeg jo for å alltid høre at jeg sier det, så faktisk motgangssupporter av alle ting. Ja. Men
så har jeg jo antageligvis at det kommer at kan skuffe alle at laget mitt har hverken Mika Koppinen, Sarinen, Savolainen, Vennanen, Riski eller Sadiku på laget. Ingen finner. Så det er skuffende, og så tror jeg har i hvert fall to navn som garantert er tatt ut før. For på keeperplass så har jeg bestemt meg for at det skal Sander Tangvik være. Ja. Ikke fordi den har vist, men fordi den kommer til å vise. Ikke sant. Det er fremtidsrettet lag. Ja, vi så jo det allerede mot Molde nå, for eksempel, at det er jo en keeper der. Det er ikke noe særlig tvil om. Så, ja, jeg synes det er steingod, og så er han så trygg med ballen. Mm. Det er sånn ro der, og det er viktig i Alfred Johansson-laget. Ja. Og for meg, Roar har alltid vært høyreback, og han er selvskreven på et hvert Rosenborg-lag. Ja. Samtidig så er det veldig viktig at han er en sånn skikkelig type. Sett seriøsiteten på treninga hele pakka. Det er litt viktig, for jeg fortsatte der at spillere har blitt tatt ut for det de kjente vis. Så jeg har tatt med Håkon Volden. Ja. Rett og slett for at han er den typen som, når folk snakker om at den beste måten, altså når man skal spille et spill der passninger skal flytte motstander, så må de vente siste liten med å sende passninger. Det gjør Håkon Volden. Ja. Det til tross for at han ikke er gammel nok til å gjøre det på en måte. Eneste kandidaten jeg hadde der, motkandidaten der, var egentlig Chris Statsgaard. Men jeg husker han for to ting. Det er fart, og det er han som kunne for det frisparket i Aserbajdsjan mot jævla Karabag, som førte mål. Så han får ikke være på laget. Og så er det Tore Rigg. Ja, det må være litt hard. Ja, modeløst. Ja, og så er Tore Rigg Juniusen, er jo selvskreven. Igjen, bra fyr, fin fyr, viktig å ta med. Kapteinsteamet her blir jævlig sterkt. Venstremekk, Birger Meling, sier seg selv. Han er jo en naturlighet til å gå frem i banen. Gjorde det allerede da han var her. Mm. I Ole Selnes-rollen så har jeg vært så kontroversiell at jeg plasserer Ole Selnes. Jeg kunne ha vurdert Anton Jannan, og han har jo også sett spill i Finland. Helt magisk. Akkurat like hans fyr. Og så er det vel kanskje en av dem som har vært aller best. Det er Mike Jensen. Som også har sett lista veldig høyt, for han hadde jo rådninger at greit, han kan spille en dårlig kamp, men han skal i hvert fall ikke bli tatt på innsatsen. Mm. Og det, da har jeg en sånn hellig treenighet i det kapteinsteamet her med Strand Reginusen Jensen. Det er ekstremt viktig. Mm. For i et lag der det ikke er lov å drikke Pepsi Max, så kommer Mariks apparat og sliter med å slutte å røyke. Og han skal jo rette inn på laget. Ja. I stedet for Sverre Nypan. Det er jo litt kontroversielt, det synes jeg da. Altså, jeg sleit deg med å ha en venstrebeint høyre kant. Fordi der er jo det er veldig få kandidater, egentlig. Det er jo Elba Rashani, den eneste jeg kommer på. Så da må det jo bli Pål André Helland. Ja. Det er jo selvskreven. I den perioden fra 2007 til nå, så ligger jo han langt fremme, nesten uansett, på den plassen der. Absolutt. Så er det på venstre kant, så skulle man jo tro at perioden etter 2007, selvskreven at her skal Samuel Adegbenro inn. Ikke sjans. Der skal heller ikke Stefano Vecchia inn. For her har jeg vært å ta med Didier Conan, ja. Ja, kult. Jeg er litt sånn undervurdert. Han hadde jo egentlig alt, bortsett fra at han passer inn i Erik Amrén sitt lag. Ja, ikke sant. Spinnvill første touch, beste jeg har sett, tror jeg, i klubben. Mm. Ja, så har du evnen til å drible fire mann på ræva, og så slå han i lengste, liksom. Det er helt greit. Jeg husker dagen han ble solgt. Fordi det var nyhet til å lese på RBK.no rett før vi skulle spille i cupen borte på Molde i 2009. Mm. Det trenger vi ikke å si noe om. Nei. Ja, det er ikke Jebali på topp. Det er Niklas Bentner, selvsagt. Det er en ganske selvskreven type. Ja. Det er jo kvalitet. Når du kommer med altså, såpass mye unge spillere og såpass mange spillere av nyere dato, så er jeg egentlig litt overrasket at ikke Kasper Tengstedt var spissen, men er det helhetspakka med kulere type og sånt? Eller? Ja, det er jo litt kulere type, og så er han jo, jeg synes jo han er bedre, rett og slett, enn Tengstedt, selv om Tengstedt er jo ferskt i minnet, så er det jo noe med alt det Bentner gjorde, og med en ball, det er jo spinnvilt. Ja, ja. Skal ikke snakke skit om Tengstedt heller da. På ingen måte, men jeg pleier å si det, men, og det er fordi det alltid er sant, men det her er jo et lag som selvfølgelig hadde bitt veldig godt fra seg i serie, og det som er, det
kan det ikke være noe særlig tvil om. Jeg hadde betalt gode penger for å se alle de gutta der på topp samtidig, det det ingen tvil om. Ja. Jeg har vunnet serien og kvala til Champions League, ikke noe problem. Ja, ja, lett. Og jeg ser jo for meg at du har et poeng I at alle de spillerne der sånn, det spillere som jeg tror Alfred kunne fått noe ut av. Altså han kunne fått det her til å funke som et lag, ikke bare 11 enkeltspillere. Og det også mye verdt. Absolutt. Jeg tror han kanskje kunne ha likt å ha fått Sverre Nypan over Marek Zappara, men om en gang det begynner å komme frispark for oss, så da ombestemmer jeg det han, ja. Ja, ikke da. Nå vet du ikke hvor mye Sverre Nypan røper før du går på skolen. Da. Klart du kjøpte selv, i hvert fall. Ikke sant? Nei, men herregud. Vi var ikke gamle nok til å kjøpe snus videre når vi var 16. Det gikk som regel bra. Det ikke noe problem. Ja, men superbra. Takk, Ivar, for god elver. Skal vi bare rase relativt kjapt gjennom den Tromsø-kampen? For jeg antar, eller Erik, fikk du sett den etter hvert? Jeg har ikke sett den I sin helhet. Jeg så målet, og så jeg deler av første omgang. Det egentlig det jeg har. Ja, skjønner. Jeg så den på TV, eller på datamaskin, som det heter på moderne, og det var jo litt sånn tilbake til to omganger greia vår, at første omgang så sprudlet vi og skårte tre mål, og det var jo I veldig stor grad takk til nevnte Sverre Nypan, som jo hadde to assist og en scoring, og I tillegg hadde jo I hvert fall en, som jeg husker I farta, bakromspassning til Jaden Nelson, som hadde fortjent en bedre skjebne. Så den første gangen, den var rett og slett direkte morsom, og så forstod jeg sånn at de prøvde å legge om litt, og prøve på noe litt annet I andre omgang som ikke funket, pluss at Tromsø selvfølgelig giret om litt, og så ble det en mer traust andre omgang. Men har vi noen harde meninger om kampen? Vi hadde en mot Molde sist, det begynner jo å ligne på noe, gjør det ikke det, sånn frem mot seriestart? Jeg så en veldig bra analyse på Twitter om måten de bevegde barn på, så går ikke jeg hjem og forteller en analyse enn andre har skrevet, men veldig tydelig at de jobber knallhardt med trekanter, alltid ha noen tilgjengelig som ledig, som du kan spille opp på, og det kan spilles opp mot noen som har barn nærme seg, eller med motstander nærme seg selv. Du skal tåle å ha press, du skal tåle å bli presset for å gi fra deg ballen nå. Og at de gjør det, så klarer de å få enda bedre betingelser for neste mann. Så det gjør til at motstanderen ofte havner på etterskudd. Ja. Ja, det mye, mye fin bevegelse. Det begynner liksom å bli litt sånn helhetlig på den biten der. Det liker jeg. Du så det på målet til Henriksen også. Og der benytter de seg av mange initiativ samtidig også. Da. Og det blir veldig vanskelig å stoppe altså, når du flytter ballen fort, og det mye bevegelse samtidig. Så det blir overtall nesten uansett, fordi du klarer ikke å dekke alle rom. Og det gøy å se at det var ikke bare slump til sunnlatene. Det noe man prøver aktivt på. Ikke sant. Ivar, var du på Koteng, eller? Nei, jeg så den på adresse her også, ja. Ja. Men jeg liker at vi ser jo det vi øvde på. Jeg jo glad for at det jeg skrev om Alfred ganske tidlig ser ut å stemme. At det skal angripes, og det skal kjøres på. Så vi jo litt, jeg vet ikke om det bare noe jeg innbilder meg, men de synes vi ligger lavere litt oftere enn det vi kanskje har gjort mot Vårdenga, Brann og Ranheim. Mm. Det litt mer kompakt forsvarsspill, det kan jo bare henge at vi på plass tidligere. Men ja, og så det litt det med en dårlig og en god omgang, at jeg synes ikke Tromsø livsfarlig, selv om de har ballen mye mer I den andre omgangen. Nei, altså det forskjellen var jo vårt angrep som var mer fraværende på en måte, vi var veldig solide bakover. Jeg hadde også en sjanse på Tromsø egentlig I andre omgangen, ja. Mm. Ja, det er greit å være god bakover, det lov det. Ja. Så det jo, må jo tenke også at det såpass tidlig enda, at det kan vel hende også at man går litt tom etter å ha kjørt ganske heftig på i 45, at man da velger å ikke dra den helt ut I en treningskamp man leder 3-0. Ja. Det blir litt sånn psykologisk, om ikke annet da, selv om jeg regner med at Alfred selv gjerne skulle sett to like, så stopper det seg kanskje litt selv.
sant. Så det kunstgress, og det kaldt, og det litt av hvert, så det jo noe å si for å... Det ligger kanskje en litt sånn selvtillitsgreie I det også, at vi slipper opp på gassen, og så klarer vi å vise at vi klarer å bare holde den 3-0-ledelsen, uten at fjorårets bransjelag klarer å gjøre noe med det. Det litt sånn digg det også. Vi se, da. Kontrollere jo en evne det også, som helt sikkert må øves på like linje med alt annet. Det klart. Og så må jeg bare få si at det var noe sinnssykt deilig å få høre syngende supporter og se litt pyro og se litt fyrverkeri og sånt nå igjen. Det så stor forskjell på fotball med og uten, at det var rett og slett sinnssykt deilig, og at supporterne stilte opp. Så til og med Tromsø-treneren ble intervjuet før kampen, så ble fortalt at det var tilskuere. Han var supporter her også, ja. Det synes han var gøy. Så det er klart at den rammen jo gjerne forskjellen på denne treningskamper og seriekamper når det begynner å bli alvor, men jeg synes det noe som hører hjemme. Skal det si at jeg ser de fleste kampene på TV, så jeg kanskje litt sånn bortskjemt med å bare få det servert og ikke delta på det selv, men det noe som blir mer ekte når Rosenborg spiller og Rosenborg-supporterne synger. Da føles det mer helhetlig og korrekt. Det noe mer vi trenger å si? Ja, kanskje dommeren som stoppet kampen på grunn av fyrverkeri første gang, det var litt gøy, men det var vel, jeg antar at det ikke var noen sånn stor fare for liv og helse der sånn. Det var sånn som det var en fyr som sendte opp litt bak det ene hjørnet der, på motsatt side av der tribunen var, og det lever vi med, tenker jeg. Jeg vet ikke om det blir noen bøter, men vi får se. Bra, da sier vi takk til den kampen. Det var gøy, og det blir forhåpentligvis mer gøy fram mot seriestart. Bare nevne kjapt, torsdag mot KBK Frøya. Søndag 17.3. har vi I lista en kamp mot Nardo på Salmarbanen. Jeg vet ikke om den blir flyttet eller hvordan det det har jeg ikke fått med enda. Nei, Nardo ingen som vet om det blir flyttet. Jeg tenkte først og fremst på kampen, men greit. Jeg konsentrerte meg så mye på hvordan jeg har lært at man skal si Nardo, at jeg glemte den andre. Og du sa det feil flere ganger. Det her, nå har du vært med så lenge at dette kan du, dette vet du, det sånn det her. Ja, men jeg er alltid fascinert over folk som prøver å si trønderske steder. Ja. Det sånn som Nardo og... Hitra og sånt, det alltid ligger for meg. Hvis min naturlige måte å si det på, ville jo vært den der sirkusdirektør slutten og bare Nardo, så det kanskje et par hakk verre, antar jeg. Ja, like vel. Ja. Så det fint. Men så det generalprøve. Tradisjonen tilbake. Stavanger Viking søndag 24. Og så da det mandag 1. april, så tar vi mot Sandefjord på Lerkendal for seriestart. Da teller det, og da det bare å møte opp selvfølgelig. Vi møter gjerne opp på de andre også, men I hvert fall da. Så, årsmøte. Og nå vi der. Altså, Ivar, du skrev jo ditt innlegg I Nidaros om dette her, og du var jo... En gang en ting at du synes det var god underholdning, en annen ting jo at det var mange viktige saker som etter oss supportere sin mening gikk rett vei. Men vi har jo sett da I diverse både Facebook-kommentarer på RBK-web, på aviskommentarer og sånt, så det jo mange nå som mener at dette fullstendig krise, at Caps-mafian på Øvre Øst har tatt over og ødelegger klubben, raserer klubben vel ordet de bruker. Jeg vet ikke, det noen av dere som har noen krisestemning? Så ille kan det vel ikke være? Nei, det litt rart egentlig, for det satt jo egentlig med en sånn god følelse etter det, at ok, greit, styret har hørt oss, de skjønner at ok, nå ting gjort riktig på en måte. Cecilie sier vel på slutten at det ikke noe nederlag for styret, det her bare positivt og bra, og så jobb videre med det, sånn at alt virker veldig ryddig. Så begynner man jo å lese de kommentarene om guttegjeng med caps og sånne ting, og det, først så flirer jeg jo litt av det, synes det litt morsomt. Så har jeg gjort en tabben det å gå på adressa, først lese kommentarene fra Løfali, og så lese kommentarene på den. Ja. Da kjenner jeg jo at hva I all verden det folk tror foregår på et årsmøte, at det liksom det fullstendig, det et kuppforsøk, og det noe det andre. Mm. Ja, nei. Nei, så det som skjedde var jo at det var noen som klarte å organisere veldig mange og skape en enighet på hva som
vi, rett og slett, med caps, ville at skulle skje. Sånn sett var det taktisk heldig for supporterne, for å kalle altså supportere og skråstrekk medlemmer selvfølgelig, for at man skal ha stemmerett, at var om avstemningen kom så tidlig som den gjorde, at da fikk vi på en måte, hei, vi er 75% som har fått det her, da vi faktisk, da har vi, skal ikke si at vi har kontroll, men da vet vi at dette her har vi ikke tapt på forhånd i hvert fall. Det litt gøy at det ble såpass store utslag, synes jeg godt. Det ble liksom, det blir litt vanskelig også, synes jeg, å avfeie det her som jeg ser enkelte prøver. Når du har da tett opp under 500 på et årsmøte som stemmer i samme retning, så er det er litt vanskelig å ta det som noe rigget på en måte. Og så synes jeg det tar bort ekstremt mye av den jobben som er gjort i forkant. Jeg så jo dette var en av kommentarene under en av disse artiklene som sier at skulle ikke de styre han tatt ut noen og snakket med noen av de fornuftige medlemmerne, for de vet jo at de finnes. Så har jo sånn som Gullvåg og Almås og de som snakket om var og investorer og hele pakka, at det her er jo altså det er folk som har satt seg inn i saken, lagt det frem til alle. Det er jo saker som er klart har blitt gjort på godt objektivt, altså faktabasert grunnlag, det blir jo ikke noe bedre enn det. Og så er det jo at det var færre stemmeberettiget på det årsmøtet her enn når det skulle bli stemt over Tore Strømøy eller Cecilie Godtos Johnsen. Sånn at det har ikke blitt hentet inn mange flere, det er jo mye færre folk på det årsmøtet her enn tidligere årsmøtet. Og så er det jo også litt om at at det var jo veldig tynn suppe det som kom fra forleiren da generelt, altså jeg ville jo tro det at altså disse her som sitter nå og klager sin nød i kommentarfelt er de bare sånne som da skal sitte og klage på at ingen andre gjør jobben, eller ble de tatt så på senga og trodde dette her bare skulle tromles igjennom, at de ikke. For altså var det jo til og med de få som kom og ga argumenter for, det var jo ikke noen argumenter. Og på investor så var det jo, ja, det kom vi kanskje tilbake til, men de argumentene der var jo ikke argumenter, selv om han som la det fram trodde det var det. Så det var jo fryktelig lite der som var laget for å overtale noen til å stemme for, som ikke allerede var for da. Ja, jeg tror at de ble tatt på senga. Ja, de visste at det var mye, hvis jeg er på varekjøret, de visste jo at det var motstand. Men de ble veldig overrasket at det var så samkjørt, det som kom. Og det skrytes jo av Gullvåg i chatten også. Men det er jo det mest optimale som kunne ha skjedd. Det er jo at en skuespiller som er vant med å stå på en scene foran folk, og lese opp tekster. Det var jo helt gull verdt for vores argument. Og det var bare for å ta hele årsmøtet. Jeg ble ekstremt fascinert over å sitte og se på styret. Det er jo sak etter sak etter sak som de hadde kommet med forslag til vedtak på, ble nedstemt gang etter gang etter gang. Og de ble mer og mer overrasket. De visste ikke helt hva som treffet dem. Det er samme følelsen her. Jeg ser jo, det blir også kommentert i chatten, og det ble det jo kommentert på Discorden underveis også, at de som var i salen, det var flere av dem som da satt og så på styret etter hvert, og det var jo alt fra fortvilelse til oppgitthet til litt av hvert, forstod jeg. Og i noen tilfeller så er det veldig forståelig, som vi kommer litt tilbake til etter hvert. Men akkurat, altså Ola By og Tore Reginussen ble satt til å representere styrets syn på VAR. Der kan man jo si sånn møteteknisk da, at de holdt på det første innlegget i over 13 minutter, og fikk vel en mulighet til også til å fortsette etterpå. Der kunne det kanskje vært litt mer struktur og kontroll på tidsbruk og rettferdig fordeling. Det er ikke sånn at styret har noen innboende rett til å ha ordet veldig mye lenger enn andre, men de gjorde et forsøk. Fra mitt ståsted, så var det veldig tydelig for meg at Ola By og Tore Reginussen, de er ikke for VAR personlig.
men de hade blivit satt till att göra en jobb och de försökte ett ärligt försök på att göra den och det gick ju inte den vägen men det var ju strängt att en emot och en 50-50 vill jag säga si. Så ja. Det var ju det var lite tillbaka till det jag sa så det var ju ingen det var ju ingen som snackade var sin sak där på hela årsmötet egentligen. Nej, och men jag tänker det altså, det har ju varit en liten sån köddete ting som har gått lite föran och efter årsmötet också att vad ville en äkta fotbollssupporter som är för var ville den törra si nå I det miljö som är nu och det är klart det är svårt att veta för vi vet inte om de finns igång kanske för de inte törr att snacka om det men kanske för det inte är någon äkta fotbollssupporter som är sånt väldigt starkt för var då för jag måste innrömma det att jag sliter med att se de argumenten som är för det är tandlegetube grej det är för dumt det har kommit för att bli nu ska jag vara extremt flåsete ska jag sätta det extremt för långt på spissen här Men kan du tänka dig I Tyskland I 1944-45 om någon sa ja nej koncentrationsläger är nog dritt men de har nog kommit för att bli. Alltså inte för det kan sammanlignas I det hela tatt men bara för att understryka hur dåligt det argumentet är. Jag syns det är helt hopplöst. Allt har ju kommit för att bli helt till det blir borta. Så är det ju och akkurat som andra vägen allt är förbjudet till det inte är det längre. Så det nej det lite alltså det går ju an I det minste jag ser poängen ditt Rune det är faktiskt ett dessvärre ett poäng man måste vara lite sån uppmärksam på I årsskiftet idag att det är en del ting läste här helt urelaterat men det var undersökelse bland tror jag 52 eller 53% av andra ungdomsskola eller vidaregående elever I Norge I ett land område som hade valt att inte si sin mening på enkelte politiska saker I frykt för att bli fryst ut. Mm. Så det är ett reellt problem men man har ju för exempel alltid möjligheten till att skriva en text och sända upp en annan som då säger att jag har inte skrivit det här själv men jag läser det på vegne av ett medlem som önskar vara anonym så har man på något sätt löst den då. Så det är fullt möjligt men jag är helt enig det är klart att gå upp på scenen där eller sitta föran skärmen då när du vet att det är var det 600 eller något sånt nå som var checkat in I går. Nej, 800 var kanske I går plenum. I alla fall många hundra och stå där och säga si något du vet är fryktligt opopulärt bland många och som tänder väldigt pluggar då. Det är den du blir skytteskiva, den skönjer jag att det är en del som inte vill och det är ju synd och om det stoppa, men det är ju folk där också som ger fan I sånt för att säga det på den måten. Det sa man ju bland annat på investorgrejen att du behöver inte ha något argument en gång bara du får scenen I någon minuter. Mm. Nej, men det är ju nu har vi snackat om capsmafian. Mm. Det är ju man är ju egentligen lite konträr när man går upp och säger att var är det dritt då? För det är ju väldigt många som är menar att jag har kommit för att bli som inte har några goda argument och varför det ska vara där. Det är bara att men det är där, då måste vi acceptera att det är där. Så du man själv men är enig med oss så går ni ju upp på en scen och pratar om ting som gör att man blir dömt av enkelt andra. Sån är det ju oavsett men det som är viktigt är det ska sägas då det var en väldigt saklig debatt. Det var ingen som var ofin och ingen som sa att dere ligger var dere idioter. Var heller någon andra vän som sa tidsvarande. Väldigt på sak, var och inte man och det är sånt det ska. Ja, det var ja, det är det. Så ja, det är nog kanske som alla som medlemsmöten och styrelsemöten och tillitsvalt arbete generellt sån där så är som man måste lära sig det faktum att nu står vi I situation, nu har vi en debatt, nu har vi en diskussion om det här. Och när vi är färdiga, när hammaren är slått ner på den saken, det är vetat en eller andra vägen så är vi färdiga med det. Då är vi färdiga med den diskussion förhållande till årsmötet. Nu kan vi prata om det. Om vi är oeniga eller eniga, det är inte så fall vi accepterar att saken är saken och det är inte person som säger något som har något att säga.
Så ser jeg sånn. Ja, og det jo sånn at man kan ikke være der at man tenker at demokrati dritbra så lenge alle bare stemmer sånn som jeg vil. Mm. Altså, demokrati noe dritt så lenge det ikke går min vei. Og det det jo, altså i det tilfellet, det årsmøtet her sånn, så gikk jo veldig mye den generelle, hva skal vi si, supporterveien. Mens tidligere årsmøter så har man jo opplevd at det supporterne gjerne ønsker, det blir nedsendt i en del tilfeller. Det må man jo bare akseptere, og det en del av spillereglene. Hvis du ikke kan takle det, så nok ikke demokrati noe for deg. Og da, ok, da, i det tilfellet her, så var det da supporterstemmene som vant fram. Og jeg litt sånn, jeg litt ullen i definisjonen på hva jeg mener når jeg sier supporterstemmene, for det er jo medlemmer av klubben, og at de også er, veldig mange av dem er supporter, betyr ikke at alle supportere er enige i det. Altså det var jo sentrale skikkelser i supportermiljøet, for å kalle det, som talte imot et par av forslagene som kom fra supportermiljøet på årsmøtet her også. Så det er jo ikke nødvendigvis sånn at det er en stor homogen masse som alltid stemmer likt i alt. Det var jo, vi fikk 75% av stemmene mot VAR, men det var vel også det soleklart høyeste. Det var jo ikke alle de andre forslagene, fikk jo ikke så høye, hva skal vi si, forholdstall. Så det var jo ikke nødvendigvis noen automatikk i at alle supportere er zombier som stemmer etter hvordan det bestemt heller da. Nei, så det jo, antallet er jo høyt. Altså, det var nesten 160 stykk da, som stemte for VAR. Mm. Og det er jo ikke ubetydelig. Det er jo for eksempel mer enn 10 ganger så mange som stemte for i Kristiansund vel, som da nå offisielt er for. Mm. Så det er ikke det at det er en sånn liten utskuddgruppe. Det er jo en ganske markant andel. Selv om det prosentmessig ser stygt ut, så er det mange hoder. Det er det. Så er det vel, skal det vel også sies da, at for veldig mange i Rosenborg, så er det vel tradisjon å stemme i tråd med det styret legger frem. Mm. Det er veldig mange som, eller jeg skal, ikke så veldig mange nå da, men sånn tradisjonelt så har jeg inntrykk av at det er default for veldig mange. At det styret legger frem, det er sånn vi vil ha det. Men jeg må jo si også det at jeg synes... Jeg synes jo at det er en del som har vært unødvendig ufine i etterkant her. Jeg synes jo, overrasker meg litt, at det har vært mer drittslenging fra de som tapte her enn det for eksempel var i fusjonssaken, som jeg ser på som en fryktelig mye mindre demokratisk prosess. Der også var det var jo en avstemning selvfølgelig, men der var det jo tross alt faktafeil, åpenbare beviselige løgner som ble lagt fram for å betrygge de som var i tvil. Mm. Det hadde man jo ikke her da. Men allikevel så synes jeg det har vært en del av internett, der er det rom til alle idioter dessverre, men det er mye sånn hersketeknikker og liksom nærmest sånne, kall det nedsettende kallenavn på grupperinger og sånt da, som da var på motsatt side. Mm. Det synes jeg blir litt sånn uverdig da, for det var jo tross alt, det var ganske kraftig overtall, så det er ikke en liten gruppe her som har liksom klart å kjøre noen guerillataktikk, for det, du klarer ikke å få med deg en såpass stor andel bare på det. Nei, det er jo sånn at det er dem som alltid får skylda i alle, uansett hvor meningene mot dem som er operert, hvor de kommer fra, så er det liksom at Rosenborg supporterer i parentes kjernen. Mm. Det er liksom kjernen som skylder for alt det her, men det er jo ikke 75% som er medlemmer i kjernen som sitter på det årsmøtet. Og da folk så plutselig begynner å, nei, den her styringsmodellen, den fungerer ikke, og vi må finne en måte å... Det var jo noen som spurte en av disse kommentarene, jeg har lest alt for mange, som spurte om hvordan kan vi avvikle, altså de egentlig spurte om hvordan kan vi avvikle demokratiet i Rosenborg. Svaret på det er jo, ta så møte opp på årsmøtet da, foreslå det. Det er jo ikke lov, men liksom, det er jo der du må ta det da. Ja. Det er all den tid vi er et idrettslag organisert under Norges idrettsforbund, så er det litt begrenset hvor mye anarki og opprør vi kan sette i gang. Så vi må jo forholde oss til det som skjer der selvfølgelig. Det er i hvert fall så lenge eiermodellen ikke er lov, så det er jo selvfølgelig... Hadde man hatt den, så kunne jo man fått inn en man er enig med, som da kupper hele dritten.
Og 50 pluss 1 også er jo veldig mye lettere å vippe over enn et rent demokrati. Så ja, nei, du må endre veldig mye da, for å få til det. Mm. Og det, jeg tror ikke, ironisk nok, så tror jeg demokratiet vil stoppe, ser du til, alle grep som vil begrense demokratiet. Ikke sant. Det er en selvreparerende mekanisme på sett og vis. Det er jo fint. Nei, men jeg må innrømme at når var avgjørelsen falt, og spesielt at den var såpass overlegen, så ble jeg veldig glad og veldig lettet, må jeg innrømme. Det er ikke det at jeg bryr meg om alle disse andre klubbene, men det hadde vært litt flaut å se Rosenborg på den der provar-lista. Jeg skal villig innrømme det. Og sånn for min egen del, jeg har ikke noe tro på at det blir borte med det aller, aller første. Jeg håper selvfølgelig at de klarer å nå frem med det. Kanskje til og med NFF på et eller annet tidspunkt for noen simulert øyeblikk av klarhet og hører på de som de er til for, men det høres ut som jeg har tatt syre, så jeg skal ikke gå for langt ned den veien, men man kan alltid håpe da. Det var veldig fascinerende å se på nettavisene rett etterpå. Det var jo mange store medier kom ut med sak med en gang. Det sto Rosenborg mot VAR. Det var ganske fascinerende å se TV2 sin versjon av den her. De, vanligvis så kommer det jo en nyhetssak, hvis det er noe som gjøres i Rosenborg. Men nå var det bare lagt ut en liten notis, en bilde av Gotaas Johnsen, der det stod Rosenborg mot VAR, og en tekst som tar deg 2 minutter å lese. Og den var der maks i 20 minutter, som hovedoppslag på tv2.no/sport. Og så ble den flyttet elegant nedover i systemet. For det var tydelig at TV2 måtte nevne, men de ville ikke ha det øverst. Det ble veldig fort fokus på at Gotaas Johnsen var gjenvalgt, sa jeg. Det var liksom, ja, det var der fokus var. Men det er litt sånn åpent spørsmål som er litt sånn interessant, som kanskje dere kan hjelpe meg med. Hva skjer videre nå? For du har jo for eksempel sånn som den der varomaten, eller hva de kaller den på VG, som viser antall klubber, men altså hvis demokratiet skal ha noe verdi da, så må jo vårt nei med antallet stemmer må jo veie tyngre enn KBK sitt, som hadde under 20 stemmer totalt, eller Koffa. Hvordan går prosessen her nå videre med avstemning som et sånt representativt demokrati inn mot forbundet da? Jeg tror vel at klubbene har likt antall stemmer i de to øverste divisjonene, men jeg ikke siterer meg på det. Det er rett og slett usikker på. Men ja, Garsol bekrefter her i chatten at hver klubb har en stemme i NTF. Ja. Så da er det jo sånn at en klubb med ett medlem, og det medlemmet stemmer for VAR, har akkurat like mye å si som også 800 i RBK. Mm. I praksis da. Det er jo logisk da. Det er jo det samtidig. Det kan jo se for deg FN eller andre store organisasjoner som, ok, det landet med over 150 millioner har flere stemmer enn det landet med 4 millioner. Ja da, jeg ser poenget, men samtidig ikke, hvis du skjønner hva jeg mener. Den er litt vanskelig. Jeg har ikke noe bedre løsning på det selv, men jeg synes heller ikke den er god på et vis. For det har jo ikke noe med størrelsen på klubben, men det har jo med en velgermasse å gjøre da. Ja. Sånn sett. Så er det jo hovedproblemet blir jo liggende, sånn som i Stavanger, der det er 29 stemmeberettiget, og i Kristian. Okay. Det er så sykt det, at det går an. Det er flutt. Jeg hadde skammet meg mer om at det hadde vært provar med 50, altså det har vært 50 stykk som har stemt, og det har vært mer skamfylt enn å være for VAR. Det sier jo litt. Så jeg var overrasket over Kristiansund, for det er jo ingen byer jeg vet om som er mer glad i å krangle om ting enn i Kristiansund. Der fikk vi jo fridager på videregående for å færre å demonstrere mot sykehuset. Og der var jo alt det stod referanser til Romsdalen på, var jo krysset ut. Ja, vi er på sykehusveggen, liksom. Så det, ja, så er det veldig sånn typisk sånn patriotklubb, da. Sånn veldig sånn, ja. Klubben er en del av lokalmiljøet og omvendt. Litt sånn om Fredrikstad og litt sånn. Vi ville jo trodde det var en del oppslutning også på sånne ting, da. Men tydeligvis ikke. Mm. Ja, det må de rett og slett ta seg sammen. Alt sammen.
Ja, det har ikke noe med hva de stemte for, men at det, eller mot, men det er nesten så du må stille spørsmål om det er noe vits i å ha noe årsmøte når du har 15 som møter opp, liksom. Det, så det var jo fotballting, unnskyld, kjør på, Ivar. Ja, nei, jeg skulle bare nevne at Kristiansund har vel over 100 medlemmer, men det var en tidel som møtte opp. Ja, det er jo trist, selvfølgelig. Jeg så i forbindelse med at det var jo fotballting nå i helgen, og det her, den saken var ikke oppe nå på det tinget, men det noe de snakket om der var jo blant annet det her Hangeland-utvalget og Snukøppen og sånne ting, og der var jo forstått at Tore Reginussen representerte vårt syn, altså vårt som klubb, da, og kjempet mot og tuklet med NM, og det er positivt. Men det jeg, som har blitt mitt nye favorittargument, mot VAR egentlig kom også fra jeg tror det var Norsk Supporterallianse kanskje jeg så det som sa at det snakkes og det ble også tatt opp på vårt årsmøte i forslaget til styret at vi skal utvikle VAR og det skal bli bra til slutt. Og så ser man jo bare nå etter sist helg hvor mye det krangles i England hvor de har alle penger i verden hvor de har holdt på med VAR i årevis. De har ikke fått det til dem heller. Hva skal vi med first price var og ingen ressurser få til her i Norge. Jeg skjønner ikke at man kan tro på at det her kommer til å bli bra når det er så langt unna bra. Og, altså argumenter om at det blir mer rettferdig og sånn, det er jo bare å vise til fakta, så blir det borte. Det blir jo ikke mer rettferdig, det er bare litt andre typer situasjoner vi krangler om. Hvis dere husker tilbake, jeg tror det var mot oss. Henning Berg var trener for Lyn eller et eller annet sånt nå. Og så var det den her situasjonen, for det var kanskje litt tidlig for Ivar Sjendela, som var, jeg husker ikke akkurat hvilket år det var, men det var i hvert fall han snakket om at ja, vi skulle ha straffe. Og så fikk han se på TV at nei, det var jo ikke straffe, men da var argumentet hans, det var... Ja, nei, det er ok da, det skulle ikke vært straffe, men det kunne ikke dommerne ha sett, så derfor skulle det ha vært straffe. Det var et seriøst argument. Når det er et seriøst argument for en trener i Eliteserien, eller Tippeligaen som det heter, i hvilken grad tror du at folk kommer til å slutte om å krangle om dommeravgjørelser, bare fordi vi får flikket litt på VAR? Det kommer jo aldri til å skje. Altså problemet med VAR, skrev vi om dette her på Discorden, problemet med VAR er jo VAR, rett og slett. Altså det er et verktøy som per nå, uansett av nivå og i overskuelig fremtid, ikke løser det problemet det er satt til å løse. Vi har ikke, om det er feil, om vi ikke har teknologien, eller om man bruker feil virkemidler, hva det nå enn er, men altså det er jo ikke, det er jo de samme problemene i Premier League, da, for eksempel, som kjører 12 000 kameraer og droner i huet og revet og gudene vet og som du er inne på de har vel, er det på fjerde eller femte året nå, så de har jo blitt kvitt en del barnesykdommer da, men det er akkurat de samme problemene og det er bare det at det tar kanskje litt kortere tid og det er litt færre av dem men det, når du ser det gapet på hva som er investert da i Premier League kontra i Norge og hvor liten problemløsninga er på alle de millionene som er investert. Så altså, hvor mye mer skal du, hvor mange kameraer til skal du kjøre på før dette her liksom blir brukbart? Og det er jo der det ligger. Og det samme også med det argumentet med tid da. Som det sies, og det har jeg hørt flere også sier, at nei, det må være maks 30 sekunder da, var behandlingstid. Jo, men altså den ballen er i mål. Om du må holde igjen i 30 sekunder eller 3 minutter er egentlig ikke så farlig. Problemet er det at du må holde igjen uansett. Og allerede drept øyeblikket. Ja, øyeblikket er dødt etter 3 sekunder det. Så har du plutselig mått, da er liksom euforien, i hvert fall når du vet du må holde igjen, så begynner å knekke rimelig fort. Så det er ja, igjen, det er et verktøy som ikke fungerer etter det er satt inn for å gjøre. Og da har det ikke noe funksjon, uansett kvalitet og nivå på det. Et annet problem enkelte har med at vi har stemt imot, VAR nå, er at folk mener at det kommer til å ta så mye tid for å styre, så skal de aktivt motarbeide VAR, det virker som det er det eneste de skal gjøre. Men hvis de har gått for sitt eget forslag at de skal forbedre VAR, så må jo de finne ut noe av de topp 5-ligaene i verden med uendelig budsjett og kamera ikke har funnet ut, som vi skal ha råd til.
og hele den pakka, det må jo da helt sinnssykt med evne og tid. Ja. Og du kan jo ikke gjøre noe, ja. Det er jo bare det også. Jeg vil tro at det tar ikke noe sånn vesentlig mindre tid å jobbe aktivt for at VAR skal bli bedre enn det tar å jobbe aktivt for å avskaffe VAR. Det hvis vi skal spare tid, dette var også et poeng som ble tatt opp under årsmøtet, så må vi jo bare være helt apatisk. At vi driter i VAR, vi lar det andre ta seg av det. Da sparer man tid. Men hvis man tar en aktiv jobb i en eller andre retningen, så vil jo tida på det være ganske lik, vil jeg tro. Sannsynligvis så vil det faktisk være verre, for altså, skal du forbedre VAR, så må du komme med forslag, du må sitte og snakke gjennom ting. Jobbe aktivt mot er jo å si at vi vil ikke ha det. Nei. Skrive 3 mailer med nei i uka, det har noen tid til. Ikke sant? Ja, nei, jeg helt enig. Nå er det litt sånn fare for at vi blir litt av ekokammer her, kjenner jeg. Vi er veldig enige. Vi er veldig glad for at klubben gikk mot VAR, så vi får kanskje si at vi er glad for at det ble sånn. Og så får vi håpe at det fører fram. Rett og slett, jeg er ikke sånn at jeg forventer umiddelbart at NFF ser lyset og gjør noe positivt, men nå har vi i hvert fall sagt vårt da. Nå har vi gjort det vi kan, og så får vi håpe at det går veien. Men vi har nevnt et par ganger allerede. Investorer var et annet betent tema. De som VAR for mener for det første at det kan da umulig være noe problem å bare gjøre en utredning. Og for det andre, jeg har ikke tall på hvor mange ord som har blitt brukt nedsettende på sånne forumer som RBK-web og sånt den siste lille uka siden årsmøtet. Men så vidt jeg har forstått, så er vi nå på linje med den gamle sovjetstaten, og det er bakstrebersk, og det er ikke måte på hvor ille det egentlig er, men det var nå et ganske solid flertall der også, min oppfordring til de som synes at det var helt håpløst, må jo bare være, det er ingen gatekeeping på å melde seg inn. Har du 450 kroner, så er du medlem av RBK, så har du stemme, og så kan du til og med argumentere for ditt syn uten at det koster noe ekstra. Det er bare å kjøre på. Men at det ble nei, det med ganske solid overtall der, og det var vel noe sånt som 71% mot utredning, det er jo en ganske tydelig melding til styret det også. Jeg er jo sånn som egentlig er pro-utredning, sånn som for eksempel i fusjonssaken og sånt, men her, samme her, og om man skulle tatt det i VAR også, for den saks skyld, om det hadde vært relevant på noe som helst vis. Altså jeg, for min del, jeg er ikke interessert i investor, punktum. Mm. Det spiller ikke noen rolle for meg hvilke alternativer som finnes, jeg vil ikke ha noen investor, uansett hvor pen å bli og rik den er, så er det er ikke sånn jeg vil klubben skal drives. Så derfor stemte jeg imot, for det er totalt uinteressant. Alle de 2, 3, 5, 10 modellene de kan stille opp, det er ikke aktuelt, og derfor så er jeg heller ikke interessert i å høre om dem. Og det var tydeligvis flere i samme båt. Ja, nei, det var jo også det at forslagsstiller, det hadde jo et veldig stort fokus. Han var jo med i Rasmus og Saga, og der snakket de om at det han ønsket, det var jo om snille onkler. Det var egentlig ikke om investorer. Nei. Det var at det var modeller der folk kunne gi peng. Så da synes jeg det var ekstremt uryddig av Samdal på talerstolen som la seg først det forslaget, og så kom frem med et endret, ikke nødvendigvis styrets forslag, men at de til sammen har blitt enige om å endre forslaget. Mm. Og det originalforslaget hadde jo en setning som sa noe sånt som at en forutsetning mot at klubben ikke kan selge eller gi bort noe av seg selv. Og den setningen var bort i det styrets forslag om utredning. Mm. Så det var, synes jeg, var et litt interessant ting å plukke opp. Vi kunne jo begynt der også, da. For det var jo et veldig, det er et problem egentlig som har blitt med språk i det moderne årsskiftet. Det er jo det at ord kan jo bety egentlig hva du vil. For en investor og en snill onkel er to helt forskjellige ting. Så jeg mener jo da at hvis du ikke mener investor, så bør du heller ikke kalle det investor. Mm. For mange som ser på meg som litt sånn språkpoliti og litt, men altså det er noe, den måten vi har å kommunisere på er å bruke ord da, og hvis vi ikke har definert meninger på ord, så flyter det jo ut, og det var veldig, alle jeg hørte fra som snakket om investor, mente en filantrop, en velgjører, ikke en som skal gå inn med penger for å hente ut mer penger senere, som er da misjonen til en investor. Punktum. Så det er litt, jeg tror også de dreit seg ut litt på ordvalget der. Ja,
vi kan rett og slett, for det, den skremte i hvert fall meg, for det en annen språkbruk kunne gjort det mer interessant da, men investor vil jeg ikke ha. Nei. Det er det. Også, det var. Jeg mener ikke å avbryte helt, ja. Men så er det jo det med... Hva er det her, du? Ja, jeg skal ikke si noe. Neida, det er jo det med snill onkel, for det har de jo i Molde. Men det skulle de jo trekke deg når Solskjær var på vei til Esten Villa. Snill onkel hadde de jo i Brann, men han skulle jo ha lenge med Rune Skarsfjord. Mm. Og så i Tromsø så har han vært ute i aviser og snakket om at ja, hva jeg kunne jeg egentlig ha krevet for pengene mine, på en måte. Mm. Slike ting. En snill onkel er ikke snill lenge. Det er vi har en sponsor, en partner. Ja da. Så lenge det er så lenge det går riktig vis, så for onkel så er det jo supert. Da er det jo greit. Men penger å kjøpe makt, uan faen sitt, hvordan du vrir å vinne på det. Sånn er det bare. For det, ja, kanskje hvis jeg gir Jakobsen 50 kroner nå, så skal ikke jeg ha noe akkurat nå. Men så kan jeg komme med uke. Så du, den faen i 50-lappen, du fikk jo en 50-lapp av meg forrige uke, du. Jeg skulle ha hatt noe bærehjelp til flyttelasse til helge. Hvordan går det med det? Du har tida, du, har ikke det? Du setter jo automatisk presse på han som tar imot pengene, mot faen, ja, det var jo et poeng. Ja, nei, men jeg ordner det. Og det som er problemet, da, som vi har sett i veldig mange klubber, det er de som du nevner, Ivar. Du kan slenge på Vålerenga, du kan slenge på Lillestrøm, så flere, til dels Stabæk, Start. Altså at de begynner å legge seg opp i ting, og om ikke annet, som vi har sett gang på gang på gang, så er det grunnleggende problemet her, det er at når man får inn penger jevnt, så trenger man ikke å lære seg sunn klubbdrift. Så blir man avhengig av sponsoren, og da er det altså det er jo ikke noe, på en måte noe sånn direkte press en gang, men altså en investor sier at ja, men hvis ikke dere gjør sånn og sånn og sånn, så trekker jeg meg ut som investor. Og det er jo helt fair, ikke sant? Men da er vi plutselig i en situasjon hvor man da, fordi klubben har blitt slave av pengene da, fordi de har ikke, du trenger jo ikke, når du får kastet inn 100 millioner i året, så behøver du liksom ikke å se så mye på budsjettet. Nei, jeg synes akkurat det er et veldig viktig poeng, for ikke for å bli helt EU-94, men selvråderett for klubben. Mm. Altså at vi medlemmer kan ta den avgjørelsen vi i fellesskap mener er rett for klubben, uten andre hensyn enn bare klubben. Mm. Det synes jeg, altså den sitter ekstremt langt inne hos meg, og skulle selge eller ta noen sånn quick fix for å få inn cash. Det er masse eksempler på at det ikke hjelper, at folk ikke klarer å forvalte det, og det er veldig få eksempler på at det funker bra. Og vi nå er jeg fullstendig klar over at det ikke var et innlegg i den debatten her, men den greia som vi skal snakke om etterpå, som kom fram i valgkomiteesaken, var jo også et eksempel på et uheldig forsøk på påvirkning fra en samarbeidspartner, som veldig fort kunne vært veldig stygt, dersom, eller det var veldig stygt, det er ingen tvil om det, men hvis det i tillegg hadde vært type investor som la press på klubben, så hadde det der vært helt grusomt. Det hadde vært væpnet revolusjon for min del, hvis jeg hadde fått vite om noe sånt nå. Og den, altså det er så mange eksempler på at investorer må tas hensyn til, og nå mener jeg ikke engang at dem har noen onde hensikter, men at de kan ha ønsker som går på tvers av det som medlemmene mener er klubbens beste, at det, da er det et hensyn som vinner uansett, og det er medlemsklubben Rosenborg. Punktum finale for min del. Det alene hadde vært nok argument for min del, men det er i tillegg veldig mange andre gode grunner, da, sånn som at det er veldig, veldig sjelden at det faktisk funker, og som Erik sier, at man må ha en sunn klubbdrift i bånd, uansett, og da, hvis man har det, så er det faktisk ikke behov for rike onkler. Ok, så blir vi ikke seriemester i år eller neste år, kanskje da, fordi vi ikke har de penger, men jeg tar heller den gleden av å ha kommet hit selv i 2027, eller hva det nå skulle bli for noe, og vite at det her klarte vi selv fordi vi var best, i stedet for å si at ja, men vi hadde en bedre rik onkel enn deg, så derfor så kom vi dit litt kjappere. Det er det ikke verdt, for min del. Ja, vi har prøvd Quick Fix før også. Det står jo et hvitt, stort, høyt bygg på Lerkendal, som vi solgte tomta til, og de
de pengene og mer til er bortesiden da. Så det er ikke noe, det finnes ikke noen sånne quick fixer. Du må, det er jo det der paradokset med at for å få klubben opp og gå og ha nytte av investorpenger, så må vi lære oss å drifte klubben fornuftig og nøkternt og tæring etter næring og alt de greiene der. Og kommer vi dit, så har vi plutselig ikke all verden bruk for investorer lenger. Nei. For da går klubben av seg selv. Så ja, jeg tror også, jeg tror i veldig stor grad at mange av de som stemte for investor, eller hva du vil kalle det, de etterlyser en person og en løsning som ikke finnes. Mm. For det er vel, ser det bra ut i Bodø Glimt, men det er jo selvfølgelig en helt annen historie, for det var jo hovedsakelig stryking av gjeld, ikke investering. Mm. Så det blir noe annet. Men det er, over tid så er det vel knapt et eneste prosjekt i Norge med investorer og rike onkler og alt som ikke har gått ganske grundig til helvete. Det har vært nedrykk og økonomiske problemer, kaos i medlemsmassen, alt dette her i kjølvannet på så godt som alle. Så du må, for å stemme for, så må du jo tro det at vi skal klare noe som har vært egentlig en litt sånn forbannelse for alle andre som har prøvd, skal bli en veldig vellykka løsning hos oss, da. Og den kjøper ikke jeg, i hvert fall. Nei. Litt overraskende for meg at det her var den saken som har fått tilsynelatende mest motbør i de, jeg håper å si, offentlige kommentarfeltene, sånn type aviser og sånne ting, og RBK-bøk, ikke minst, hvor folk mener at det er, ja, som sagt, da, bakstreversk og sovjet og det i det hele tatt. Jeg må innrømme at ja, altså det virker som om en del mennesker ikke forstår at vi som da var i flertallet på den avstemningen her på årsmøtet, forstår at i fotballkontekst så er penger bra. Vi, jeg vil jo påstå at vi skjønner det, at masse penger hadde vært kjempefint, og vi forstår hvor mye det klemmer på skoa nå som vi ikke har penger, og har en stall som er ubalansert, men vi er nødt til å selge noen før vi kan kjøpe noen, og hva de sier hele tiden. Selvfølgelig forstår vi det. Selvfølgelig skulle de gjerne hatt 500 millioner inn, men jeg ser det som veldig usannsynlig at vi får det veldig betingelsesløst, og da er nedsidene så veldig mye større enn oppsidene. Så er det ganske spennstig da å melde at det er sovjetstatisk å ikke velge oligarki. Det er jo... ikke sant. Det er også et veldig godt poeng for så vidt. Skal vi hoppe videre til det som har med økonomien å gjøre? For det var jo også et litt sånn prestisjeprosjekt egentlig. På flere ting for så vidt, men kanskje det mest dramatiske, for å kalle det det, var jo at styret hadde et forslag til budsjett. Det ble omtalt ganske grundig på forhånd, og mange var jo negative til at etter et år hvor da RBK herrer, for å kalle det, det er en og samme klubb, men på Lerkendal så har man kuttet i stillinger, man har kuttet i lønnsbudsjett. Det også. Og de har tatt en del kutt der, mens det da ser ut som det er, hvis jeg ikke husker helt feil, positiv lønnsutvikling hos damene, og de står for mindre kutt og mer gjeld enn det de burde ha gjort. Nå trenger ikke det her å bli enda en diskusjon om fusjonen, for jeg har veldig lyst til å si noen ting der jeg også, om hva vi ble lovt og hva som ble holdt og alt det der sånn. Det er greit nok, det kan vi si masse om, det kommer vi helt sikkert til å si mye mer om også. Men det er vel forholdsvis dramatisk i sånn type Rosenborg-historie at styrets forslag til budsjett blir ikke forkastet, men at man stemmer for et alternativ. Det er jo et ganske tydelig signal. Ja, det er ganske drøyt, vil jeg påstå. Og det jeg synes er litt viktig her, da, er jo det at jeg mener jo at man her tok et steg mot likestilling, for det har blitt en sånn snål greie med at diskusjonen her, hele diskusjonen både rundt fusjonen og det budsjettet her, at det hadde vært helt andre premisser hvis det var snakk om for eksempel si at vi skulle fusjonere med et herrefutsal-lag da. Så hadde ordskiftet og avstemning og alt hadde vært, selvfølgelig hadde vi ikke godtatt at et herrefutsal-lag kom inn som bidrar veldig lite økonomisk
og da meldt inn med større underskudd enn fotball herre A. Så det er litt det der, ja, jeg har jo snakket mye om det her i diverse fora før, men det er ikke likestilling før vi kan stille like krav til både herrelaget og damelaget, synes jeg. Og det bør ikke være kontroversielt å melde det, at likhet handler om å ha like forventninger og like krav, og har du ikke det, så da er ikke likestilling i hvert fall. Det er viktig å påpeke at det var jo et snakk om at underskuddet skulle kuttes i form av nedskjæringer og færre utgifter. Det var jo, ble jo sagt at skaff mer inntekter, så har dere jo fiksa det. Det er jo en enkelt å si, men det var ikke sånn at ingen som sa at dere er nødt til å kutte så og så mange stillinger for å få den bolken ned dit. Klarer dere å få inn penger som viser at det underskuddet blir likt? Eller bedre, for alt vi vet. Det er jo tross alt et budsjett. Et budsjett er jo styrende i forhold til hvordan økonomien skal brukes det neste året. Det er jo sånn det fungerer. Budsjettsprekk skjer titt ofte, men du har jo en budsjettsprekk som sier at ja, vi forventer inntekt på 100 mil i spillersalg. Så faen, vi solgte den for 150. Det går ikke. Vi kan ikke selge den for 150. Vi må få sørg for at vi ikke får mer enn 100. Det er jo ikke sånn det fungerer. Du kan tjene mer penger enn det du anslår at du kommer til å gjøre i løpet av et år. Så enkelt er det. Styret ble jo gitt fullt mandat til å ordne selv hvordan de så det best. Ja, det er ingen krav på den summen der, annet at det underskuddet i budsjettet skulle stå likt på antall kroner og øre. Kan vi jo gå inn i diskusjonen i forhold til prosentandel av inntekt, omsetning kontra underskudd. Det blir noe helt annet ja, diskusjon. Det er et viktig signal. Det er et greit sted å begynne da, ikke sant? Med penger i regnende summer, så er det litt mer overkommelig. For meg så handler det litt mer om press til dem som har vært med og bestemt at det skal bli en fusjon. Det handler om at de er det svarene som gis, vi vet ikke når de kommer til å gå i null. Ikke bra nok også. Det er, så, som Leirtrø også sa, at hvis han hadde jobbet en plass der han hadde ansvaret for en avdeling som har gått så mye minus, så har jo spørsmålet blitt stilt, når tjener vi penger på dere? Når går dere i null? Når er ikke dere et tapsprosjekt lenger? Så enkelt er det. Vi vet ikke. Nei, jeg skjønner godt at de ikke vet, men det må jo være en plan på hvordan de skal få det til. Det har jo blitt forespillet på en jævla fusjon, nei. At herre skulle jo gå bra, herre, nei, det er ikke noe. Det herrelaget skal ikke subsidiere damelaget. Ingen skjeletter i skapet her. Her må det, vis det da. Så enkelt er det jo. Det er jo ikke noe verre at de bare viser at, nei, men det, vi har kontroll på det. Men det budsjettet som blir vist, der ser jeg at, har dere egentlig det? Jeg blir usikker. Og det, vi kommer til å komme tilbake det senere i forhold til stemningen på det styret som blir sittende nå, som vi har valgt inn. Ja. Jeg har ikke kommet til å få gått inn i et sånt styreverv med skjørtelitt. Jeg tenkte at jeg har folket bak meg. Det er sant. Men de bør vise at de faktisk står for noe, at de faktisk klarer å få til noe. Ja, tar det på alvor. Ja, Jan-Erik Leirtrø, som for de som ikke kjenner til han, så trenger jeg ikke å si, introdusere han i noen særlig grad kanskje, men for de som ikke vet det, så er det jo han, jobber han med økonomi. Han har jo blant annet gjort en kjempejobb for kjernen for en del år tilbake, når det var litt utfordringer der, og han vet jo hva han prater om, og jeg tror han sa det selv også fra, enten så sa han det på scenen eller på Rotsek dagen før, men jeg mener han sa i hvert fall at et alternativ for oss ville jo vært å bare forkaste budsjettet og si nei, dette er ikke godt nok, men det, han mener i hvert fall at det han kom med der, kom han med som et alternativ som er et signal om at vi mener dere må gjøre det bedre, dere må sørge for at vi slutter å gå med blodig underskudd hvert eneste år, og vi er nødt til å få kontroll på damesiden her sånn. Men vi stoler på at det er noe dere klarer selv. Så jeg så på det, altså, veldig mange avisartikler og sånt, så er liksom styret ble nedstemt på budsjett.
veldig dramatisk. Jeg ser det mer som et forsøk på å si at hei, vi som akkurat har dominert dere I alle avstemninger og sånn, vi ønsker faktisk det beste for klubben. Vi ønsker at dere skal komme til et positivt sted. Vi ønsker å komme til et sted hvor damelaget I hvert fall ikke et tapsluk, og hovedklubben ikke blør penger om å selge Nypan og Tengstedt hele tiden for å klare å gå I null. Men dette her må dere fikse. Dette her vi nødt til at dere tar dere av, rett og slett. Det på en måte vårt signal til dere, da. Så vet jeg ikke om det sånn styret tok det imot, men jeg håper det. Så får vi se, da. Ja, det må jo gå an å tro at de gjør det, for det så blir jo ikke lei meg hvis budsjettsprekken på 1,4 millioner nøyaktig. Så tror jeg jo det hadde vært litt mer ryddig hvis de hadde sagt fra starten av at greit, den fusjonen her kommer til å lede til noen minusår. Mm. Men det her den eneste løsningen vi har for at Trondheim skal ha et topplag på kvinnesiden. Fordi hvis ikke vi fusjonerer nå, så går det konk. Da har vi ingen konkurranse I Trøndelag på toppnivå, og da får Trosmorg den fordelen av å starte der. Mm. Og så I stedet for å fokusere på at nei, det her blir bra, sponsorene kommer til å storme på og sånne ting. Når det da ikke skjer, så skjer det jo så fryktelig dumt ut. Yep. Der vi nå. Mm. Nettopp. Det jo det store problemet her, selvfølgelig I hvert fall for min del. At man sitter jo med en følelse at man har, nå skal jeg være litt forsiktig, fordi det skummelt å si sånne ting for klart og brutalt, men man får jo en følelse at man ikke har blitt fortalt hele og fulle sannheten I alle sammenhenger. Det gjør man jo. Det uheldig når man, altså en ting at jeg forstår jo det at når Rosenborg blir rykta til en spiller, så det begrenset hva klubben kan si til media om det. Det noe helt annet hva klubben sier til medlemmene sine når de ber om en avstemning om en fusjon. Da trenger vi fakta på bordet. Da kan vi ikke drive og jukse og holde tilbake og komme med halvsannheter. Det går bare ikke. Og det signalet tror jeg ganske tydelig og klart for styret etter det årsmøtet her I hvert fall. Ja, så var det jo, vi så det jo også med Altså det underskuddet har jo heller ikke noe, eller underskuddet, økonomiske situasjonen generelt som vi I nå. Den hørte vi jo egentlig ikke om noe annet enn på sånn ren ryktebørs før Berdal kom med slaktekniven. Mm. Og sa at nå begynner vi liksom, for nå det, vi har ikke noen annen løsning enn å begynne å kutte. Mm. Så det litt sånn... Jeg også selvfølgelig innforstått med at det ikke alt vi behøver å vite om som medlemmer. At man kan ikke ha en nyhetsbrev med kontoutskrift hver uke. Men det en del sånne ganske alvorlige og ganske store saker da, som enten direkte jugdom, det tør jeg å stå for og ha sagt, sånn som på kvinnelaget, og også en del andre ting som holdt hemmelig, holdt jeg på å si, eller I hvert fall ikke sagt noe om, da, for det jo sånn som også, nå ble jo det banket gjennom I fjor, budsjettet, uten at noen fikk kommentere rundt det. Det ble det jo, det var jo derfor du runde var tok ordet og ville ha votering på alt, men det hadde man visst litt om ting og tang I fjor, så hadde det jo vært litt annet stilt med det budsjettet vi hadde da, for 2023 da. Ja. Det ikke noe garanti for at det hadde gått gjennom da, hvis vi hadde hatt alle kortene på bordet, det helt tydelig. Et punkt som også kom opp var det med medlemskontingent. Styret hadde et ønske om å sette den opp til 600 kroner fra 400, og nå I alle sammenhenger her så snakker jeg om da for en fullvoksen medlem, og det andre for honnør, det andre for unge, og som da tilsvarende lavere, men I 50% økning I hvert fall for det jeg tror I hvert fall den største delen av medlemsmassen til RBK, altså vanlige voksne. Og det jo... Altså, vi I en tid med krig og elendighet, høye renter og prisøkning på stort sett alt. Det litt, vi snakket vel om det for en uke siden også, men det vel litt tonedøft, det ikke det? For, bare for å ta det regnestykket samtidig det sånn, hvis vi later som absolutt alle medlemmer I RBK, som jeg tror ca. 2500, alle voksne som de ikke og betaler full pris for medlemskapet sitt, så hadde den økningen som styret foreslo, det hadde ført til ca. 500 000 ekstra I kassa.
Så ikke en sum som hadde gjort noe kjempeforskjell I klubbdriften, men det hadde vært en brukbar økning, særlig for de som flere I en familie, for eksempel, da, som, som medlemmer. Jeg veldig glad for at vi klarte å redusere den økningen til en 50-lapp, sånn at det nå koster 450 I stedet. Det hadde selvfølgelig vært medlem I Rosenborg fortsatt, selv om det hadde kostet 600 kroner. Jeg såpass privilegiert at I mitt tilfelle så hadde ikke det vært noe problem. Men, og det ikke ment som skryt eller noe som helst sånt nå. Men jeg, håper å si hjertet mitt blør litt for de som eventuelt ikke hadde hatt den muligheten. Og det synes jeg var litt grann tonedøft av styret å foreslå det. Jeg sa ikke bare muligheten heller, men det jo prioritering. Jeg kan garantere at hvis det hadde gått opp til 600 kroner, så hadde du ikke hatt 2500 betalende medlemmer nå når fakturaen blir sendt ut ganske snart. For det begynner å bli mye. Altså det hoppet stort. 600 kroner, du får gjort ganske mye for det. Og du behøver ikke da å være... holdt jeg på å si på fattigdomsgrensa heller for å bortprioritere det da. Ja. I hvert fall hvis man fler. Så har du en familie så det snakk om en økning på en tusenlapp plutselig som skal da betales samtidig. Mm. Så det jeg skjønner om folk ville da prioritert annet å bruke penger på. For det er I tillegg, det ikke 200 kroner, men det 200 kroner pluss de 400 man allerede betaler. Mm. Så den er jeg veldig glad for det handler jo om demokratiet, rett og slett at det skal ikke være et demokrati som presser ut folk på økonomisk grunnlag da vi liksom en klubb vi ikke vil være, føler jeg Ja, enig For meg så det noen ja og nei egentlig jeg skjønner at han vil øke medlemskontingenten. Det bare at de gjør det med feil summa. Rett og slett for dobling er 50%, er 50% uansett hvordan du vrir dem inne på det. Har de økt det fra 1000 til 1500, så er det jo fortsatt bare 50%. Men 200 kroner, og det som irriterer meg mest med alle forslagene fra styret, forslagene til vedtak på årsmøtet fra styret, at de er så merkbart tonedøv sammenlignet med flertallet av det årsmøtet. Ja, da, de har jo ikke noen fot til bakken I det hele tatt. Liksom. Det er veldig rart at det null finger på pulsen til de som faktisk går på stadion og betaler lønnen deres. Så teller til alle I klubben. Ja. Så det er meget, meget spesielt, og det håper jeg den viktigste vekkeren for styret av den her, at det er faktisk en medlemsmasse her som bryr seg og som engasjerer seg. Så det kan kanskje lønne seg å høre med dem først, for det jo også det som argumentet som har blitt brukt og på en måte tilbakebevist flere runder, det der med at det kan bli økonomisk konsekvens ved avskaffelse av VAR. Så ja vel, men da burde du kanskje hørt med folk før du tok noen I hånda på bakrommet der da, og bandt deg til en kontrakt. Ja, for denne måten det der skjedde på, den kjenner jeg at den har en rant I meg som jeg skal spare I akkurat I dag. For den kan bli brutal og voldsom, og det kan bli mye spytting I mikrofonen, så jeg får heller spare den til en regnværsdag. Men du har jo råd at det en ny mikrofon du skal gå opp til. Så rik som jeg så ikke det noe problem, selvfølgelig. Sparte du jo 150 kroner på medlemskontingenten også. Så men jeg merker meg jo det også. Det jo en litt sånn middelvei, for det var jo ikke noe forslag om å holde kontingenten på nåværende nivå heller. Nei, så, det tror jeg ikke. Så det jo også et poeng å ta med, da, at det ble jo bare moderert, ikke totalt nedstemt. Så, ja. Så man har forståelse for argumentet til klubben også, bare at de ble for grådig. Ja. Søgri. Kjøp på igjen. Det med medlemskontingenten, og det ble jo også oppfordret fra talerstolen å betale etter evne. Og hvis det Rosenborg passer på skulle du si, legg til det når du betaler medlemskontingenten, så kan jo til og med snille onkler melde seg på det da. Ikke sant.
Det er jo for så vidt. Så får vi et argument her. Kan ta med det da, for ikke være helt ekokammer fra Blast i HD i chatten, som sier at han er litt, eller han eller hun, er litt uenig med akkurat den der med medlemskontingent. I og med at etter covid så er faktisk medlemsmøter, årsmøter og så videre blitt en hel digitalisert opplevelse for alle medlemmer. Så jeg skjønner økningen da folk bruker mye mer tid bare for å få møtene ut til alle, og det er jo for så vidt et poeng der da, at det er vel, det koster vel mer å ha et møte både digitalt og fysisk, altså hybrid, sånn som vi har medlemsmøter og årsmøter nå, enn å bare ringe til Øyvind og leie et rom på hotellet, eller? Er det ikke så stor forskjell? Ok, ta sist medlemsmøte da. Det som et eksempel der. Jeg skjønner poenget til Plasti, for all del. Men sånn som de gjør det på medlemsmøtet da, da leier dem et lokale fra min arbeidsgiver, betaler en sum for det. Det har de måtte ha gjort uavhengig av om det digitalt eller ikke. Og så i det lokale så må de ha lyd ut. Vi har jo folk som hører dårlig. Det ofte lokale. Det mye folk da, som gjør det at det vanskelig å høre det som sies. Da må de ha et lydanlegg som allerede sender den lyden ut fra stemmen til de som prater. Så det ekstra kostnaden er jo selve streaminga. Den løsningen de velger på medlemsmøter, det er jo at de har et kamera, og det har de jo allerede i klubben. De har jo en medieavdeling som lager både innsiden og utsiden og spiller intervju og alt mulig. Så bruker de hvert Teams, om jeg ikke tar helt feil. Enten delt eller, på streamen. De velger å streame dem til YouTube. Jeg sitter med samme utstyr og får en stream til YouTube, på YouTube her, ja. Vi er jo live på YouTube her, selvfølgelig vi har jo skosset på oss litt ekstra kronasje for mikka og et lite program. Men jeg tror ikke det er det som velter Lasse for at medlemsmøtet skal, eller den summen skal økes med 200 kroner per medlem, fullvoksen medlem. Nei, så var det også greit å ta med det at det var heller ikke et poeng klubben, var heller ikke et poeng klubben kom med. Det var det kun en justering i forhold til BNP, holdt jeg på å si, altså generell prisvekst og det der da. At det, det er naturlig at Rosenborg-kontingenten også blir dyrere fordi alt annet blir dyrere. Det var liksom, det var jo eneste argumentet de kom med. Ja. Det hadde jo vært lettere å svelge det hvis det var et konkret argument som det da, at vi etter at vi begynte med hybrid, hvis vi skal fortsette med det, så må vi gjøre det sånn, fordi det koster oss 100-150 kroner per person som er med digitalt, så derfor så må vi gjøre det sånn, liksom. Men det var veldig lite annet enn at det var en generell sånn, for å følge prisnivået, justering. Så er det et spørsmål, nå er ikke jeg noe jurist, jeg bruker dem veldig sjelden også, men hvor mye koster det å endre en klubblov egentlig? Trenger man timesvis med advokater for å gjøre om det? Eller, grunnen, det skjønner man selvfølgelig til at jeg spør om dette her, er jo det punktet hvor vi gjorde en lovendring, hvor vi hadde en ganske unik greie hvor med maks virketid på 4 år i valgkomiteen, jeg husker ikke fart om det var leder eller i alt hele valgkomiteen, hvor det var foreslått at den dropper vi. Og så var det vel Karen Espelund fra styret som var oppe og sa at nei, vi venter for å se om kanskje NIF forandrer på den regelen der og legger til den regelen som bare Rosenborg har i hele Idretts-Norge. Og så ser vi, for da slipper vi å gjøre noe med det. Jeg skjønner helt at ikke helt hvorfor de motsatte seg det. Det virket bare sånn, kunne vi ikke bare ha vedtatt det? Det som var litt kult var jo at det var et lovendringsforslag, så det krevde 2/3 flertall, og så fikk vi 68%. Det var litt sånn der. Da fikk jeg inntrykk at nå er vi på en rull her. Nå får vi til hva vi vil. Ja, jeg vet ikke. Jeg har ingenting å komme deg inn. Sånn gikk hvorfor ikke, men hvis de ville ha vint en isko med sitt, og så ja vel, de får noe bare med det da. Men ja, nei, altså, jeg er ikke helt uenig med potetåker i chatten her, som sier at det dummeste argumentet styrer kommer, at vi skal vente på noe som kanskje skjer i fremtiden. Det er litt sånn, ja, jeg vet ikke. Det føles litt som om dette her prøver vi å komme ut av, men vi vet egentlig ikke hvorfor. Jeg bare skjønner ikke, hva hadde de å vinne på det på en måte? Er det sånn, å nei, nå må vi forandre den loven, og så må vi kanskje forandre den tilbake om et år? Jesus, det er liksom sånn, ja,
du får liksom inntrykk av at her det en med ME som blir bedt om å begynne å bære tungt, og det jo virkelig ikke det det snakker om. Det jo bare en liten avvending. Det holder jeg vel med egentlig bare om å skrive det inn i vedtektene. Ja, akkurat det. Så enkelt det jo. Jeg synes også det. Så, ja. Nå så jeg at noen dro frem Sverige og klubbene der, hvor de har 10.000 vis av medlemmer, så kanskje argumentet til Kyrre i chatten også har litt vekt med at de kan jobbe for å komme til 5.000 medlemmer i stedet for 2,5, så kan de redusere medlemskontingenten til 300 og fortsatt ha råd til alt det som dette her koster. Han mener at kostnader ikke noe argument. Altså, altså når vi ser hvor mye klubbene har vært stolte av å trekke frem at de har fått solgt Åge-konserter på Lerkendal og sånt, så det jo tydelig en klubb i ganske sterkt behov for cash dette her. Det kan det ikke være noe tvil om, du skal ikke le av det. Det en alvorlig situasjon, og jeg ønsker selvfølgelig at klubben har alle penger. Men det kanskje bigger battles, rett og slett, da. Og kanskje ikke en time på en advokat som skal skrive om loven til å ta bort den greia med at det fire års virketid det som følger oss, på en måte. Nå blander jeg saker litt her, men sånn. Ja, ja det vanskelig å si den økonomien, men det jo generelt, på generelt grunnlag der enig også med Kyrre, at det må jo være bedre å senke terskeren og få inn fler enn å prøve å på en måte flå da, i gåsøgne, de kundene man har. Det jo en velbrukt taktikk på bedrifter som sliter. Mm. At de faste kundene vi har, de skal vi flå. Fordi vi, i stedet for å prøve å få nye. Litt uheldig, ja. Men ja, det nok dessverre ikke helt utbredt. Så kommer vi til kanskje noe av det som har vært, egentlig fått mest interesse, og sånn sett, fordi det var, nå begynte dramanivået også å svinge litt oppover her, for det var valget av styre. Og det som skjedde der var jo at plutselig så sto Ståle Gjersvold der, og da mener jeg plutselig, fordi han sa det jo selv, at han hadde tatt avgjørelsen et kvarter før han sto der, eller noe sånt om at ja, jeg er villig til å bli benkeforslag igjen. Han var jo innstilt fra VK for 4 år siden som styreleder, da ble vant Ivar Koteng som benkeforslag. Denne gangen var det Ståle som var benkeforslag, og de ble jo til slutt Cecilie som vant valget og fortsetter da et år til som styreleder, men det var jo ikke noen landslide akkurat i fordel Cecilie dette her sånn, så hun må jo også, tenker jeg, ta det som et signal om at ja, du vant, men det ikke 100% oppslutning heller da, så hva tenker dere at Cecilie tenkte når hun våkna fredag morgen? De så jo at hun ikke var klar, hun hadde ikke akkurat forberedt noe tale da, kan du si. Og det er jo et, det er jo ikke til å stikke under stol det, at det er et slag i trynet da, at det kommer en kasta inn. Virkelig siste liten? Virkelig siste liten, og en som, altså man kjenner den på navn på grunn av forrige runde og de greiene der, men det er jo en, det er jo ei som har en del å vise til mot en som da i den her posisjonen ikke har noe å vise til. Mm. Det er litt sånn det er nesten at man føler at da halvparten vil heller, eller halvparten så mange vil nesten ha hvem som helst enn de som vil ha Cecilie da. Mm. Litt sagt, skjønner jeg nå, men ja. Dere skjønner hva jeg mener. Som språkpoliti så var det ja. Ja da, men altså en tredjedel da, av medlemmene heiv seg på første muligheten til å velge noe annet enn Gotthold Johnsen. Og det er jo et ganske klart signal, for jeg tror faktisk for min del at det var mer at det var noen andre enn Cecilie enn at det var Gjersvold. Ja. For han hadde jo en del selvfølgelig gode poeng. Jeg var på vippen selv også, for jeg er jo ikke sånn jeg er ikke helt trygg på Gotthold Johnsen heller, må jeg ærlig innrømme. Men det, jeg stemte på henne, men jeg hadde også levd veldig godt med om det ble Gjersvold, tror jeg. Så det var nok, det er jo tegn på at det er en styreleder som ikke har befestet noen posisjon veldig dypt da, i medlemsfasen. Mm. Det er jo veldig bra for Gotthold Johnsen, tror jeg, som posisjon som styreleder, at
det ikke var samme kjøret som det var med VAR og med investorer, at det var jo at det kom så tett på og bare helt uten videre, og det 180 mot 290. Altså, hvis folk har fått seg tida til å tenke seg om og vurdert og hele pakka, så kunne jo ha fått langt flere stemmer til en Gjersvold enn det det faktisk ble. Ja, det kunne ha skjedd det. Ja. Ja, min stemme var jo jeg vet jo ikke nok om Gjersvold til å være sikker på at han har kommet til å blitt en god styreleder for Rosenborg. Min stemme var mest basert på en protest mot det som sitter her i dag. Var det, for det er sånn som sist gang det kom et benkeforslag på Godtås Jonsson som styreleder, så var det jo Tore Strømøy som ikke skjønte en dritt av hvordan foregikk. For å si det veldig enkelt, og det var andre gangen, og første gangen var ikke en medlem lenge nok heller, for at den kunne bli valgt inn. Det sier jo litt rann, og da vann jo hun med overveldende flertall. Jo. Og da er det er mye lettere å være styreleder når du vet at, ok, greit, vi hadde en benkekandidat mot meg, men jeg vant såpass klart at jeg har tillit blant dem som er medlemmer. Men det valget her nå var... Det var jo ikke akkurat noe tillitserklæring til hun, annet enn at ja, hun fikk flest stemmer. Men det var, jeg synes det er mest jeg tenker på at hun er virkelig nødt til å ta seg sammen. Hun er nødt til å bli flinkere til å føle rommet i forhold til hva som skal komme ut fra det styret. På hva de skal mene og hvordan de skal tenke. Ja, ja altså det er umulig, vil jeg påstå. Altså, man vil jo alltid få politikersvar og sånne ting, men jeg vil jo tro at altså, Cecilie er jo oppegående. Hun forstår at det her er ikke et dundrende tillit, samtidig så fikk hun en flertall, så flertallet av de stemmeberettigede ville ha henne, og sånn ble det. Og jeg tror jo at, hva skal jeg si, at det her var jo så soleklart det punktet under hele årsmøtet som kokte mest på Discord-serveren vår, hvor folk satt og pratet underveis i årsmøtet og diskuterte litt og sånne ting. Det var utvilsomt der det var mest sterke meninger, for å si det sånn da. Og veldig mange hadde den oppfatningen at det her blir useriøst, for det kommer alt for sent med et benkeforslag, så det kan godt være at hvis Gjersvold hadde fått altså vært en tydelig et tydelig benkeforslag før årsmøtet, at det her kunne vært enda tightere, eller at han kunne ha tatt seieren. Det er vanskelig å si, men jeg innbiller meg, og dette her er basert på det jeg leser på RBK Web, det jeg leser på Twitter, Blue Sky, Discord, alt sammen, at veldig mange, de synes at Cecilie har startet noe veldig spennende, og mener at klubben nå, det siste året, det har dreid i en riktig retning. Ikke alt er perfekt, ikke alt er gjort riktig, de tar noen standpunkter på årsmøtet som er ueldige, for eksempel, men vi dreier oss i en retning som er mer i tråd med hva supportere slash medlemmer da synes, og ja, det jeg tror Cecilie vant på til slutt, rett og slett, at de mener at den dreiningen som har vært er såpass positiv at vi ønsker å se hvor det her går. Vi vil ikke gi Cecilie først et år for å skifte retning, og så skal vi ta en ny dude og skifte retning igjen. Nå har vi lagt en strategiplan, kan man mene mye om den, hvor nøye og utførlig den er, selvfølgelig. Men vi har gjort noen valg. Nå må vi se hvordan det går. Er det en ting som alle sier, så er det jo det at vi må slutte å sparke trenere i hytt og pinne, og det er jeg enig i det, men slutt å ansette feil trenere, så er det veldig mye enklere. Nå tror jeg jo at, jeg håper at, jeg føler meg ganske sikker på faktisk, at når Alfred Johansson drar, så er det ikke fordi vi har sparket han. Jeg tror det er en helt andre årsaker, og vi kommer til å savne han når han drar. Men det er en helt annen sak. Men jeg, altså, som jeg nevnte, Cecilie er oppegående. Hun skjønner at dette er et veldig kraftig signal og et sterk oppfordring. Og hun vet nå at supportere, de kan organisere seg. De er vant til dette her sånn, og nå har de sagt ifra at dette her synes ikke vi er greit. Neste gang så kanskje de sier ifra enda klarere. Og dermed så tenker jeg at vi får se et styre som fremover nå, som marsjerer litt mer i takt med de medlemmer som faktisk har valgt dem. Kanskje jeg er blåøyd, men jeg tror oppriktig at det kommer til å skje fremover. Ja, vi får i hvert fall håpe det, for det er jo
Det er jo det klareste vi sitter igjen med her, det er jo hvor i utakt styret er med medlemmene. Det er ganske brutalt å ryke på og tape på så å si alt, egentlig, som de hadde innstilt. Der kan jeg jo dra frem, Daniel sendte meg en ting her som for så vidt megetsigende. Det er ikke alle sakene, men det er en god del av sakene som var oppe, og det røde representerer da det styret, eller styret sine forslag, eller eventuelle motforslag, og det er jo fra alt fra så vidt overvekt på den grønne siden til da ganske klare flertall eller mot styret da. De snitter vel på kanskje rundt en tredjedel støtte da? Ja, ikke sant. Det er dramatisk. Altså, jeg hørte jo folk si det på forhånd, at hvis for eksempel budsjettet blir forkastet, så er jo det å regne som mistillit til styret, da har du ikke noe annet valg enn å gå av. Det gjorde de ikke. Ingen har gått av, så vidt jeg har fått med. Så da de har tatt det som et signal, og ikke som mistillit. Da. Så kan man kanskje oppsummere det som, hvis man skal leke litt sånn valgforsker og sånt noe. Men jeg håper dette betyr at vi har et Rosenborg som er mindre splittet fremover. For jeg er jo helt enig med det Ståle Gjersvold sier, at vi kan ikke ha så mange sånne årsmøter som det er sånn. For dette her er et stygt tegn på stor splittelse. Dit må vi ikke tilbake til. Nå må vi være mer samlet fremover, og det er klart, en enkel måte å gjøre det på er jo å følge medlemsmassens vilje, da, kan man håpe. Bra, skal vi se. Skal bare lese punktet sammen, for den er lang her i dag. Skal vi se. Ja, Ingvild Farstad, hun har jo vært i styren sin. Det er hun som forteller at hun har spilt sammen med Per Siljan og sånt nå i fusjonssamling og sånt nå. Hun, altså, det ble kommet et forslag til en benkekandidat som vanlig mener styremedlem, og Ingvild Farstad ble gjenvalgt på bekostning av den innstilte personen. Som jeg ikke husker navnet på dessverre i farta. Men det var med 6 stemmers flertall. Og ikke mener jeg at jeg skulle dominere bildet her, sorry. Skal vi se om vi... Sånn, blir det bedre. Da, ja, mye penger. Ja. Mye penger, ja. Jeg var veldig øverst. Flasje cashen her. Nei, men det må jo også ha vært et lite skudd for Bauen for henne Farstad, som da var 6 stemmer unna og bli danket ut av en, jeg skal ikke si, jeg tror hun het Hanna kanskje, men jeg vet virkelig ikke hvem hun var, Kjetil Godtvassli, som kom med forslaget, argumenterte godt for hvorfor hun var et bra styremedlem, men at det kommer en helt ukjent fra ingen steder inn på benk, og nesten kommer så nær å vippe ut et sittende styremedlem, det må jo være noen som hadde en dårlig kveld der, vil jeg tro. Ja, den svir, vil jeg tro. Det er litt sånn, prøve å sette meg litt sånn i situasjonen. Jeg hadde vel kanskje slitt litt med motivasjonen kanskje, for min del, å møte opp når jeg vet at jeg nesten ble hevet ut for en random som kom inn sånn helt på slutten. Men det er noe, folk er forskjellige. Men det er jo, ja, det er jo sånn nær mistillit til en kandidat du kommer da. Ja, rett og slett. Bare verdt å nevne også at vi har fått en supporter som var inne i styret, Gisle Selnes. Jeg kan ikke påstå at det er en jeg har gleden av å kjenne til, men han kom høyt anbefalt fra de som er i supportermiljøet, så vi får tro at det kan bli bra, og kanskje være starten på en tradisjon for at man har en supporterstemme inn i styret også. Jeg har ikke tenkt at før at det er noe automatikk at det skal være sånn, men jeg tror ikke det nødvendigvis har vært noe ulempe heller. Så det er sant. Veldig riktig vei å gå. Ja. Det er å få inn å ha en som faktisk kjenner supportermiljøet. De som er mest aktive på kamp, om hva de faktisk mener om ting. Nå vet jeg jo at de tipper jo kjernen har møter med styret og stille i klubben. Noen av ville ha vært overraskende. Absolutt. Men få den såpass nære er veldig, veldig viktig. Ja, så de har jo sikkert... Han klarer jo ikke å velte alle styret han, eller? Hvis det er det, så bare det han vil, men får i hvert fall stemmen sin inn i klubben. Mulig de kjører møter og sånt, men det har jo det årsmøtet her vist at de lytter jo ikke så mye til det, nødvendigvis.
Så jeg har også vært litt tidligere litt sånn lunken til det der å blande supporter og klubb, men de siste år, egentlig ganske mange av dem, har jo dessverre bevist at det er nødvendig at vi må prøve å lure inn en vaktbikkje som kan, om ikke annet, minne styret på at de må høre litt på supporterne også. For det, vi hadde ikke hatt det årsmøtet vi hadde nå hvis de hadde gjort det. Nei, det er jo noe som har vært ganske tydelig, sånn som siden den der treningsleiren i Dubai, som det ble snakket om at de hadde snakket om på styrerommet. Det var litt sånn snakk om det hadde vært en sånn supporterstemme eller klubbmedlemstemme inn i det styrerommet da. Så kunne de, må de jo ha forstått at det her kommer ikke til å skje. Det hadde blitt nedstemt på egen hånd, skulle jeg si. Ja, og det er jo det jeg håper at får i chatten her, at Gisle er visst en fantastisk fyr. Kjempebra, det er jo ikke noe som er bedre enn det, at vi har en sånn enda en sånn i styret, får vi si. Og så får vi håpe da at det betyr at vi slipper å få et sånt årsmøte her igjen, fordi nå har styret sin helt egen tilgang på en supporterstemme som kan fortelle dem hva som foregår i medlemsmassen, uten at vi trenger å finne ut det på årsmøteavstemninger. Det må være en bra ting. Jeg er helt enig med dere. Så kommer vi til den, jeg håper å si, Game of Thrones-delen av årsmøtet, og her må jeg jo bare innrømme at det her så jeg ikke komme i det hele tatt. Ingen gjorde det, det var vel en, og det var han som gikk opp. Ikke sant? Og jeg bare sier at de som var der, de vet navn og sånne ting. Jeg har litt lyst, selv om jeg tror egentlig ikke vi teller sin sånn, men jeg har lyst til å simulere at vi skal forholde oss litt til hver varsom-plakaten her, og så holder vi oss unna å nevne navn, rett og slett. For det er en litt touchy sak, og det er en anklage som ikke er verifisert, og så videre sånt noe inn i bildet. Så vi er litt forsiktige med hva vi sier, men det som er greia, for det som eventuelt ikke skulle vise, for dette her er ikke sånn kjempemye omtalt i media i ettertid, det var jo det at... Ja, det omtalt det hele tatt. Jeg har ikke sett veldig mye om det, og det overrasket meg ærlig tatt litt, fordi det var jo den soleklart egentlig mest dramatiske greia, som jeg kan forstå det. Det var jo innstilt fra valgkomiteen til ny leder av valgkomiteen, fordi Skjalg, han har jo vært der i 4 år, og ble offer for den regelen som vi så fikk stemt ut for sent. Det er sånn det er. Den personen som ble innstilt som ny leder i valgkomiteen, ble så omtalt av en annen tidligere leder av valgkomiteen, som gikk opp, tok ordet og la fram et benkeforslag på en person, og fortalte en historie fra den tida hvor han var leder i valgkomiteen, og ble ringt opp av personen som hadde blitt innstilt som leder, og hun hadde gjort noe meget upassende, da snakker vi ikke om noe seksuelt eller noe som helst sånt nå, men hun hadde prøvd å utøve makt, for å kalle det da, over klubben eller valgkomiteen, på en måte som han omtalte som nær opp til korrupsjon. Og det førte jo til ganske umiddelbart, sånn som jeg sa da, at vedkommende ble helt uvalgbar. Det var helt utenkelig for meg å skulle stemme på en person som hadde gjort noe sånt. Det som de som uttalte seg, både i møtet og fra salen, som fokuserte på den informasjonen var, det var, nå må vi passe på hvordan vi omtaler hverandre. Dette her, nå må vi Sindre, jeg tror du har rett, hun var i styret på det tidspunktet, og hun jobbet for en samarbeidspartner. Og de står da og sier, nå må vi være forsiktig med hvordan vi omtaler hverandre, og... Det var jo, man kan jo si at det var jo et karakterdrap, sånn i praksis, så var det jo det. Og en ting som jeg synes er litt fishy der, er at styret står og sier at sånn kan vi ikke snakke om hverandre, når de gjorde akkurat det samme selv for et par år siden fra talerstolen, hvor både, jeg mener det var Cecilie, og hun som nå var avtroppende leder av kontrollutvalget, gjorde det samme mot et tidligere medlem av kontrollutvalget, som ble omtalt i lite hederlige begreper fra talerstolen. Så akkurat det synes jeg er litt uryddig, for å være helt ærlig, men... Vi hadde jo også en styreleder som blant annet kalte oss, eller omtalte oss etter en gitt sak om at vi ønsket ikke klubben noe godt. Ja, det er også ganske drøyt, for her forskjellen her da, i det motforslaget som ble tatt opp på årsmøtet, der var det konkrete ting.
Mm. Mens her så var det det som ble sagt, og det var ingen av de som klagde nå som stoppet noe, som var aktive da, som stoppet, gikk ut og snakket noe om ordvalg og ordskifte den gang da. Mm. For da var det, da ble vi Falcon-kameratene og Trollprat ble jo hivet under bussen som at vi var destruktive for klubben, punktum. Ja, ikke sant. Skal ikke jeg protestere for mye på at han hadde noen poenger der da, det skal jeg sies. Men, jo, men altså det er mann og ball og den greia der. Ja, jeg er helt enig i det, og det som er da greia oppi dette her sånn, er jo det at det virker på meg, for de som har uttalt seg om det som kom fram der, så er det verre at noen vågte å ta ordet og si at her har det foregått noe som ikke er greit, enn å faktisk gjøre noe som ikke er greit. Mm. Og jeg må innrømme, og det har jeg sagt før også, jeg hadde blitt griseforbannet hvis jeg hadde fått en innstilling fra valgkomiteen, blitt bedt om å stemme på det i god tro, og så fått vite etterpå at her er det en person som har gjort noe som er veldig, veldig ugreit i en organisasjon som, eller mot i, litt av hvordan man ser på det, tydelig rolleblanding her for å krydre litt også. Det hadde jeg syntes var ugreit, så for meg, så altså, dette her var tydeligvis informasjon som ikke var kjent for valgkomiteen, virker det som. Altså nåværende eller valgkomiteen som innstilte til dette årsmøtet. Og så kan man selvfølgelig diskutere om burde dette vært lagt frem tidligere på en annen måte eller noe sånt nå, men for meg, jeg kjenner ikke Jon Ragnar Wiggen som da var benkeforslaget som ble stemt inn i stedet for, men jeg sitter igjen med det inntrykket at det må ha vært det rette valget med den informasjonen vi fikk, hvis det viser seg å være ille. Og jeg vil jo tro at de anklagene som ble lagt frem der sånn på det årsmøtet, det er ikke bare påfunn, fordi da kunne man vente seg en ganske kraftig reaksjon, vil jeg tro, hvis det er bare noe man fant på. Så, ja, så blir det jo litt sånn, altså det er greit, det ble kanskje dratt litt langt da, med påstander om at den personen har ikke et fiber i kroppen som er glad i klubben, eller ja, hva et eller annet da. Mm. Men altså, det styret og valgkomiteen og de valgte, her sier da, det er det at du har en venninne som dater en kar, som du vet er øksemorder, så skal du prøve å overtale fra å fortsette å date med han uten å nevne at han er øksemorder. Den blir litt sånn, altså, det var jo en gedigen elefant i rommet her, og den må vi selvfølgelig, altså, den talen der hadde ikke fått blitt pen den hvis han skulle fortelle hva som var fakta, tydeligvis, da, i den saken her. Nei, fordi... Ja, jeg kjører på. Ja, nei, jeg tenkte jo i ettertid når de snakket om karakterdrap og at det var så fin tone og sånt. Jeg må si, jeg husker ingenting av det som var sånn litt nedsettende ord, for alt jeg kunne tenkt på var, ja, det er noen som er anklaget for korrupsjon som skal liksom bli leder i valgkomiteen. Det høres jo litt mer riktig ut enn, altså, man skal jo ikke snakke støkt om folk, men man kan ikke utelate biten med som altså, hovedgrunn til å stille en motkandidat der da. Nei, altså, karakterdrapet var jo at han fortalte hva som hadde skjedd. Så kan du kalle det hva du vil, men altså, var det grep der som var tett opp til korrupsjon, så var det grep som var tett opp til korrupsjon, og det er jo ikke noe karakterdrap i noe større grad enn at den kandidaten da hadde påført seg det selv. Det er jo anklaget, vel merke. Hun var jo ikke der for å svare for seg. Akkurat det synes jeg er litt besynderlig i seg selv. Ikke at hun skal være der for å svare på sånne anklager, men som innstilt leder til valgkomiteen, som mener at man burde kanskje vært på årsmøtet. Så er det vel kanskje, det er vel styret som innstiller til en valgkomite, ikke sittende valgkomite. Sånn som jeg mener du sa i sted, Åge. Du vet at de som hører på lyd, de skjønner ingenting. Neida, men det er bare artig. Da må de se på livepod, eller podd når vi sitter i studio og dummer oss ut. Mye artig her, studio. Nei, det er jo ingen, jeg ser jo ingen grunn til at Stig, som var tidligere leder for valgkomiteen, kommer med falske anklager. Nei. Det er jo ikke noen grunn til det, i hele tatt. Jeg vet ikke. Men så er det blir jo i beste fall ord mot ord.
Men bare at, at det kommer frem å si akkurat det der, det vippet jo meg også. Det er jo ny informasjon. Ja, ja da, det gjorde ja, det jo. Uansett hvordan man vrir og vinner på det, så er det ny informasjon. Ja, det er så bra du ikke, aldri bruker kaps, ja, Rune. Det en grunn til det. Ja, så jeg tror nok jeg mistet litt tråden med kapsen din. Det var ærlig innrøp, hører jeg. Men nei, det er modig gjort. Hvis det stemmer, så er det skremmende. Det viser i så fall at vi har tatt et riktig valg ved å velge noen andre. Også for meg, du blir kjent valg, hva han merker. Men det er bra at endringer har skjedd, da. Det er min mening. Jeg snakker om å ta en for laget, uavhengig av sannhet, og ikke for så vidt, for det er jo en, ja. Dette er en person som fort har gjort seg ganske upopulær for de indre kretser i klubben i overskuelig fremtid. Mm. Så det er jo en som valgte å bære frem det han mener er fakta, med uante konsekvenser, annet enn han må ha visst at det kom til å smelle fra andre siden av bordet, på en eller annen måte. Ja, absolutt. Men det som er så fint her nå, det er, vi har jo snakket tidligere om folk som sitter og klager over at Caps-mafian har tatt over klubben og ødelagt den, og den kommer aldri til å komme noe lenger opp på den 9. plass, så vi kommer til å rykne og alt går til helvete. Snakkes om et år, forresten. Han har fort, ja, vi gjør det. Men han har like rett å være medlem i klubben og har like mye talerett han som alle ja. Andre, uavhengig av hva de innad i klubben mener om velkommende. Ja. Så enkelt er det. Så nå kommer jeg med en liten misofoni til alle sammen som sitter og klager og syter over at Caps-mafian har ødelagt klubben. Ha deg til helvete på et årsmøte med leien i klubben. En måned før minimum. Kom på det årsmøtet, still deg på en jævla scene, si meningen din, og så stemmer det. Så da har du rett til å klage resten av året hvis det ikke har vært sånn som du hadde håpet det skulle være. Er du medlem, stemmer ikke, så kan du jo klappe. Ja, det, rett og slett, du har ikke noe. Det var det verste jeg vet, og de som klager på at ikke noen andre ordnet det de skulle ha i orden. Det er sånn. Det de må kan sette pris på er jo at Caps-mafian sørger jo for at medlemskontingenten har lavere enn det styret tenkte å foreslå, så det er billigere. Ja, inne og lettere. Definitivt. Jeg vil bare si at det argumentet som Sindre kommer med i chatten her, at det er jo egentlig ikke noe karakterdrap så lenge det er fakta. Det er vel for så vidt et greit poeng å få fram. Jeg har bare forsøkt så godt jeg kan å være litt forsiktig i den saken her, sånn, fordi det kan virke litt betent da. Ja. Ja, men det er jo per definisjon ikke fakta, så lenge jeg ikke har noen bevis på det. Men det er... Som jeg sa tidligere, så er det ord mot ord. Men det er ikke dementert, kan vi jo si. Det er ikke dementert. Det er jo heller ikke. Så det er jo... Det virker for meg ganske åpenbart at han var inne på noe, i hvert fall at han var nær nerva. Og det her får meg bare til å tenke på hvor mye annet sånt er det som har skjedd, som vi ikke vet noe om. Men investorer, de skal vi klare å holde, i et emne, liksom. Ja. Nei, jeg synes den saken, altså det som Erik sier der, den tydeliggjør veldig hvorfor det er rett å si nei takk til investorer for meg. Altså den påvirkningen der sånn. Hvis da et styremedlem også er medlem i, ansatt hos en samarbeidspartner, og prøver å påvirke interne prosesser i klubben, så er det et kjempeproblem for meg. Og nå er jeg kanskje litt sånn prinsipperuter på demokrati og sånt nå, det kan hende det, men jeg synes det er ugreit, og jeg vil ikke ha noe av det, rett og slett. Det sier også et poeng til der, da, som blir litt glemt kanskje i den store sammenhengen, men det er at sponsorer ble jo brukt som et argument for fusjonen. Ja. Det var sponsorer som og det er sponsor, de har jo ikke noe eierandel, holdt jeg på å si, sånn som en investor ville hatt. Og de fikk lov til å i hvert fall fra så langt de kunne da, presse klubben til å få gjennom en fusjon. Som da, hvor de igjen la press på demokratiet da. Så vi har begynner å få til og med en del bevis innad på at å få noen som gir penger
Altså, det jo ingen som gir, investerer penger i noe som helst, og så bryr de seg null og niks om hvordan pengene brukes. Mm. De sier seg jo selv. Ja. Ja. Det er jo idioti. Da det jo ikke investor. Det jo bare... Filantrop, eller? Ja, i beste fall. Altså, Eurojackpot vinner. Men jeg tror til og med de ville sagt litt om hva som skulle brukes vår også. Ja. De har jo ikke ringt meg inn i hvert fall. Nei. Jeg liker rett for å se om den kommer til Drammens rikeste mann med lua i hånda etter hvert. Nei, men det var jo dramatisk, for å si det sånn. Og det jo sånn man kanskje, altså håper jo at det så få sånne saker i klubben som mulig, men samtidig for min del, kanskje ikke at det skal komme fram på årsmøte i alle sammenhenger, men hvis det noe ugreie ting som skjer i klubben, så håper jeg tross alt at det kommer for en dag. For akkurat som dere husker vel alle Vegard Pall Gunnarsson-saken og alt det som var rundt der med forsøk på å omgå litt lovgivning og sånt noe. Jeg husker hvordan Stabæk-supporter og Vålinga-supporter febrilsk forsvarte klubben sin. På RBK-web så satt folk og var klare til å rive nye rasshøl på alt og alle og ville ha ut dem som hadde gjort noe gærent, som hadde satt Rosenborg potensielt i vanære og sånt noe. Og der må jeg innrømme at det, ok, kanskje jeg en blåøyd idealist, men der jeg litt også, altså. Jeg vil ikke ha det greiene der sånn. Jep, det er veldig viktig. Det var ganske spesielt å se... Og se de forskjellige inngangene på den, i den saken der. Så jeg liker på en måte litt fokuset da, til medlemsmassen, som jeg ikke alltid enig, så det er veldig... Vi er veldig tro mot verdiene våre, synes jeg. Og det er verdier jeg kan stille meg bak. Og det er ikke alle klubber som har Molde. Ikke sant? Jeg klager. Nei, men jeg er helt enig. Det er, altså, RBK en klubb som betyr noe, og det er ikke bare snakk om å være på toppen av tabellen. Det stikker litt dypere enn det, og det er litt ordentlig å på en måte få bekreftet at det er det springer ut fra. Det er ikke bare et ønske om å være bakstreberske, liksom. Nei. Det er positivt. Ellers kan man si at vi fikk jo inn da Christer Nesse, podcastkollega og tidligere kjernenestleder, så vidt jeg husker, som fullverdig medlem av valgkomiteen. Så da har supporterne en stemme der også. Det er positivt. Og så fikk vi jo, for det som eventuelt lurer på hvor profesjonelle er vi egentlig i RBK, så fikk vi jo da også et ekstra varamedlem på grunn av en skrivefeil fra styret. Som hadde skrevet to varer, men mente en. Det ble stemt på det forslaget de la frem. Det ble vedtatt, og dermed så har vi to. Det, shit happens. Det jo ikke mer enn det å si, kanskje. Ja, det er enkelt. Enkelte ganger man er nødt til å være litt nøye med hva man faktisk sende ut. For det, ja. Les en ekstra gang. Det er noe med det. Men for meg så gjør det egentlig noe forskjell da, å ha to. Annet at kjerneleder som kom med forslag på din ekstra... Ja, og da fikk du høre at det ikke var noen ekstra. Og så, ja, ikke sant? Plutselig ble det plutselig. Ja. Ja. Det er jo egentlig bare små detaljer, men det er ganske artig da, egentlig. At de har dummet seg ut på en så enkel ting. Egentlig, ja. Jeg tror at det er det å ha en ekstra varamedlem som knekker ryggen på klubben, det hadde vært trist. Men det er noe sånn. Bortsett fra det så var det vel, ja, valg av nytt kontrollutvalg, det gikk vel helt udramatisk for seg, så vidt jeg kan huske. Det jeg må innrømme at jeg håper på der, er at vi får et fokus fra det nye kontrollutvalget på det kontrollutvalget skal drive med, og ikke på å legge seg opp i ting som de ikke har noe som helst med å gjøre. Litt kunne vært mer snarky der, kunne vært litt mindre også, men det snakket vi om for en uke siden også, at det er en del ting der som virker litt uryddig, rett og slett. De har som jobb å passe på at styre og klubb gjør det de skal, ikke kontrollere hva medlemmene gjør, og man kan jo velge å se det som et medlemsopprør litt mot det forsøket på å overstyre medlemsdemokratiet også, da. Eventuelt. Ja, det var et årsmøte sånn generelt hvor jeg føler at medlemmene tok litt makta tilbake. Både med at man fikk nedstemt mye av de sakene som i hvert fall for meg er veldig feil i forhold til
til Rosenborg, både verdimessig, supportermessig, sånne ting. Mm. Og at man også fikk inn da supportere inn i sånn, som litt sånn vaktbikkjer i diverse utvalg og ja. Så jeg, det var en sånn ordentlig tak som supporterne tok der, og det var på høy tid. Det var et grep mer ut av nødvendighet enn noe annet, i og med at man føler jo, snakk for meg selv, men jeg tror jeg er mange med meg, at styre og stell har turet fram veldig mye, og tror de liksom har mandat til å gjøre veldig mye på vegne av oss, som de ikke har. Ja. Og da er det godt å få vist det at vi er her fortsatt, og vi følger med, og vi bryr oss, og kommer til å gi ris og ros og, som vi føler. Mm. Og det er sinnssykt viktig, både at styret vet, men også at supporterne vet, at det er faktisk, det hjelper å sette seg inn i ting, bry seg, og stemme på det du mener er riktig, for det er sånn vi får klubben enda mer som vi vil ha den. Mm. Det gjelder for landet, det gjelder for klubben. Ja. Veldig greit. Demokrati kan føles litt håpløst i tider, men her har vi et skinnende eksempel på at når det er viktig nok, så funker det. Ja, den klassiske med at demokrati er den dårligste løsningen som finnes, bortsett fra alle andre alternativer. Og det er litt sånn. Så jeg vil også for øvrig, når jeg er på en roll, som de sier på nynorsk, så vil jeg også si hjertelig tusen takk til alle som har bidratt stort og smått i å engasjere folk og gjort sitt for at utfallet, i hvert fall i det jeg anser som virkelig nøkkelsaker, ble som de ble. Mm. Så håper jeg folk tar det til seg, for det var en stor og viktig seier på flere punkter. Vi tok den, vi som mener som oss da, ja. Jeg kaller det det. Ja, det er litt ullendefinert det der, men det er jo de der ute som mener at det her var et kupp fra supporterne. Og det er jeg særdeles uenig i, men at mange som er medlemmer stemmer likt, det er ikke nødvendigvis noe kupp. Det kommer selvfølgelig an på hvilken side av det man er på, men kanskje vi avverget noen kupp. Det er også en måte å se det på. Kanskje vi bare rett og slett sa fra at nok er nok. Det er en del ting, noen grunnprinsipper vi ikke ønsker at vi skal gå på akkord med, og den streken setter vi her. Ja. Så, men ja. Jeg føler det er vanskelig å kuppe gjennom demokratiske virkemidler også. Det er litt sånn, ja. Ja. Igjen så er det litt sånne definisjoner som ikke henger helt på greit her. Ikke sant. Bare ta et par ting fra chatten. Janne sier, ble det noe særlig nytt kontrollutvalg da? Det ble jo kanskje ikke det. Det var kanskje mye av det samme, men det ble jo en ny leder, så vidt jeg fikk med meg. Og jeg skal ikke påstå at en avtroppende leder er ond, men det er jo en god sjanse for at hun har hatt påvirkningskraft for måten kontrollutvalget har fungert på da. Og det er det flere som har hatt problemer med. Ja, det er lov å håpe at det nye kontrollutvalget slutter å advare medlemmer om å blande seg inn i forskjellige saker. Så noterte jeg meg det jo at Espelund stikket mot NSA. Ja. Der var det også en setning som ikke var et sitat eller noe sånt, men det sto også at hun advarte mot at supporterne skulle blande seg i enkeltsaker. Mm. Da håper jeg kanskje at siden hun ikke er i styret lenger, så kanskje kontrollutvalget også kanskje bryr seg litt mindre om å prøve å ha den holdningen. Ja, vi bryr oss jo ikke om enkeltsaker med mindre vi må. Det var jo også som ble poengtert her rundt sånn som det med var, at det er jo, den ble jo skrivet som en tvangstrøye, nettopp fordi man ikke stoler på at styret, eller tidligere styrer da, i hvert fall, gjør det man er enige om. Så det er jo en del der også, at vi hadde ikke behøvd å være så på hvis vi ikke hadde behøvd å være så på. Mm. Ja. Så er det jo verdt å ta opp det som Sindre sier da, mest tragiske, det var hvor travelt dirigenten hadde det. Helt utrolig, sier han. Og det virket jo som om det begynte å bli veldig kvelden for noen på slutten der sånn. Og jeg skal ikke si at det ble tatt snarveier, men det ble vel forsøkt å gjøre ting på raskest mulig måte. Det er vel ikke helt feil å si da. Og det
sånn sett, det, de viktigste tingene, I hvert fall de, det som var viktigst for meg, var jo avgjort på det tidspunktet, så det var, når klokka begynte å bli kvart på ett, så var jeg moden for å gå og legge meg, så det var greit. Det, litt et kvart døgn, liksom. ja. Men det, altså, dette her var en relativt lett og oversiktlig saksliste, tross alt, og vi holdt på fra 7 til kvart på ett, så det var jo tydelig at det, her var det følelser I sving og mye å si. Mm. Ja, men det jo alltid sånn at styret har jo det privilegiet med å velge innstilte ordstyrere og andre, andre ting da, på et årsmøte, men det jo fortsatt årsmøtets privilegie å trene så mye vi får til på saker som gjør, gjør til at det kan ta til våres fordel. Mm. Det har jo årsmøtet klart før. Vi har jo slettet ut medlemmer tidligere og påfølgende fått inn folk I forskjellige verv som vi ville ha inn. Det vårt privilegie. Det når du kommer og krever skriftlig votering på alle saker, så da skal det følges det. Og det, en ordstyre skal ikke ta seg den friheten og vurdere selv at nå begynner det å bli nok, nå må vi dra hjem, gutta. Jeg kunne jo som sett sikkert ha vært litt mer presis og sagt at I saker hvor det ikke kommentarer eller motforslag, så kan vi godt avgjøre ved... Jo, men det uenig da, for der handler det bare om at du skal ikke hjem lykkfingeren. Gjør dem lykkfingeren, så plutselig så må du kappe av armen, for den har de solgt Koteng Arena. Og så det jo ofte voteringer, om ikke annet så gir jo det litt mer tid på ting, for det har vi jo sett vært problem tidligere med at... at når det ikke votering, så blir ting banket gjennom veldig fort, sånn at man ikke har mulighet til å ta ordet, for eksempel. Da. Så det jo en liten sånn safety der også, sånn sikkerhetsventil, I forhold til at da må det ta litt tid, så det da har man I hvert fall noen sekunder ekstra til å ta ordet. Ja, det sant. Nå har jeg faktisk sluppet opp for punkter på den ganske lange lista over saker fra årsmøtet. Det noe vi har glemt, sånn, bortsett fra at vi vel tror at møtet ikke hevet? Det noe vi har hoppet over? Nei, vi har gått gjennom alt ganske fint, ikke vi? Eller, vi har gått gjennom alt, jeg vet ikke om det var fint da, men... Nei, jeg tror vi har fått vært gjennom de punktene som, altså vi har ikke vært gjennom hver eneste sak, og det heller ikke noe poeng. Det var jo en del saker som styret fikk gjennomslag for, rett og slett, for det var ikke noe kampsak for noen. Det var bare business og as usual, dette stemmer vi over, ferdig, done, videre. Og det udramatisk, sånn må en klubb til en viss grad funke, tenker jeg da, så det var greit nok. Ja, bare det har ikke med årsmøte å gjøre, men det har litt med årsmøte å gjøre. I morgen så kommer vår styreleder Cecilie Gotaas Johnsen til å være deltaker I vår vennepodcast Rotsekk. Oppfordrer folk til å sende inn spørsmål. Jeg vet vel at det noen av våre sjårarar som har allerede sendt inn noen spørsmål I form av litt dårlig stilt. Mot at det egentlig ikke var et spørsmål, men det får nok bare være da. Så det bare artig. Så bruk muligheten til at hun faktisk stiller seg tilgjengelig så tett på et årsmøte, der hun kan I hvert fall bli stilt noen gode spørsmål. Om hun svarer på dem, det vet ikke vi, men muligheten der, og vinner hun jo. Det jo, altså det vil jo være spørsmål som hun ikke kan svare på av diverse årsaker, men gi det et forsøk I hvert fall. Det er ingen tvil om at dette I hvert fall vært det mest dramatiske årsmøtet jeg har vært på. Nå har ikke jeg vært på så jævlig mange, men jeg håper på sett og vis at vi ikke trenger å ha noen flere sånne. Helt enig igjen med Gjersvold I det. Så får vi nå se om det kommer noen gode svar I morgen. Men jeg stiller meg bak den. Se og hør på dem, så vi ser hva som dukker opp der og stiller spørsmål, fordi det er viktig, rett og slett, at det blir stilt spørsmål, kritiske spørsmål, eller hva det måtte være for noe, sånn at vi får svar og forhåpentligvis en indikasjon på at de har tatt signalet og nå går I den retningen vi håper at de går. Så det ikke så ofte vi snakker om andre lag, naturlig nok, men dette jo en felles kamp, og det jo gledelig overraskelse, og jeg sier at Bodø og Glimt også stemte mot VAR. Ja. Så kan jeg håpe det at alle de der store, mye omtalte lagene, alle stemmer mot VAR, at det kan ha litt sånn dominoeffekt, for det jo en del som fortsatt ikke har stemt. Da. Så, ja.
For vi håper det stiller litt mer folk. Jeg skal ikke legge noen føringer på hva folk skal stemme, men at vi slipper å se de der med 12 og 15 stemmer, noe særlig, for det er, da er jo demokratiet meningsløst. Ja, det er noen få mennesker som tar avgjørelse på vegne av veldig mange, og, og så, det er jo litt sånn varierende for, rundt for de forskjellige klubbene, om det er mange medlemmer, men bare få som møter opp, eller om det bare rett og slett er så få medlemmer, men uansett hvem man holder med, så for min del i hvert fall, så er det veldig sånn at det å være medlem av den klubben, det handler om veldig mye mer enn å bare håpe på at du vinner på banen. Å være supporter, det er, oi, sier Bjørn i chatten at Lyn har stemt mot VAR i kveld, det er hyggelig, det er bra at Lyn kan gjøre noe positivt også. Jeg har vokst opp i Oslo mot Vestkanten, men det er bra. Vi skryter jo av de klubbene som tar et riktig valg, da. Så sånn sett så kan man skryte av Strømsgodset og av Vålerenga, som jeg ikke har for vane å gjøre, for eksempel, og andre også. Det er veldig positivt at supporterne, selv om vi hater hverandre når vi er på tribunen, så kan vi jobbe sammen mot felles mål. Det er ikke bare viktig, men det er nødvendig. Ja da, og det er ja, nå mistet jeg tråden min, så jeg får plukke den opp hvis den kommer tilbake. Det kan skje, jeg har hørt. Skal vi se. Ja, men da har vi egentlig ikke så veldig mange punkter igjen på lista her. Vi har jo gått i over 2 timer, og Øyvind har allerede kjørt litt nysfoni, så det er vel egentlig kanskje greit. Men Ivar, du er jo debutant her, sånn. Tror du at du har jo en stygt rykte om å dra det litt for langt sånn i episodelengde? Er det noe du tenker at vi må si for å fylle ut litt mer tid, eller er du mett? Oi, nei, altså, jeg kan jo sitte her en par timer til, ja, det... og oppvarming med årsmøte, så det hadde ikke vært noe problem, men noen umiddelbare saker, det kommer ikke jeg på i farta. Nei, men det er greit. Vi inviterer deg heller veldig gjerne tilbake en annen gang, for det har vært hyggelig, det er sånn, og da, det er alltid gøy å prate med andre supportere, og selvfølgelig nye fjes i poddsamling, det er en bra ting. Så, vi har deg gjerne tilbake som gjest, så skal vi fylle noen timer da også, tenker jeg. Det er helt greit, ja. Ja. Veldig bra. Da er det, vi tar oss fri til uka, var det ikke det vi ble enige om, og så kommer vi tilbake den tirsdagen som er i påskeuka, rett og slett fordi det er siste tirsdag før seriestart. Da går vi gjennom stall og sjanser og tabelltips og alt det vi trenger å gjøre før serien starter, og så er det jo da mandagen etter, mandag 1. april, så er det seriestart, og dagen etter det så er vi i full poddsesong igjen, og da blir det jo hver tirsdag med kanskje noen unntak når det er noen landslagspauser og sånt i løpet av sesongen. Er det noe annet vi burde si da? Jeg har en sånn gnagende følelse at det var et eller annet jeg skulle ta opp, men ja. Du kan blant annet nevne at det er jo seriestart i toppserien på lørdagen på Koteng Arena. Det kan vi nevne. Greit å ta med. Ja, vi tar med det. Det er Arna-Bjørnar, er det ikke det, som vi pleier å score 4 mål mot? Stemmer det. Ja, så vi får oppfordre å si det sånn at de som synes at det er rett å støtte damelaget, fordi de er en del av Rosenborg, det er ufravikelig og kan vi ikke komme bort fra, de tar turen til Koteng og møter opp der sånn. Vi har snakket veldig mye om det siste på Discorden vår blant annet, at det er ikke like lett å bare trylle fram de følelsene for et lag man har følt i et par år som et lag man har følt i 30 år, men det er noen som gjør det, og det er bra. Tenker jeg. De som synes det er interessant, de gjør det, og så blir det flere etter hvert, det er helt overbevist om. Jo mer vi får lagt denne fusjonen bak oss, og kanskje kommer i null etter hvert, og sånt noe, så kommer dette til å bli ok. Og så vet jeg også at det er noen som aldri vil sette sine bein på en RBK kvinnerkamp, og det skal dere også få lov til. Det velger man selv, men ja, møt opp hvis du vil, da. Det var oppfordringen. Kan i hvert fall begynne med å si at vi kan i hvert fall begynne med de som mener at alle andre bør dra på kamp, bør i hvert fall dra selv. Ja. Det er en bra start. Jeg drar litt på lørdagen, ja. Ja, det er bra. Det er fint i hvert fall. Da får vi satse på at det blir deg og mange andre, at det blir en seier, for det er vel høyere plass på dametabellen. Det er vel også en fordel økonomisk, selv om det kanskje ikke er de samme summene som det er for herrene, så må vi satse på at jentene er i toppen i år og igjen. Ja, Janne sier at det er allerede mulig å melde seg på bussturer til Godse, Molde og Brann for bortekamper. Det er jo som sagt seriestart, det er jo hjemme mot Sandefjord, men bortekampene kommer fort, og det er bare å melde seg på busstur, for nå er det, ja,
Dere får produsere eventuelt dere som I Trondheim, men jeg forstod sånn at dere har ikke hatt sånn super mye snø og sånt nå I siste, så det kanskje vår på gang. Det vår og fotball, det en bra kombo. Det jo ikke. Du vet jo at når den første våren har kommet, så har du jo to vintersesonger til som kommer før den tredje siste våren kommer. Så bare ta det helt med ro. Det skitværet kommer. Ikke sant? Men det blir ball da I hvert fall, om ikke annet. Det gjør det. Jeg bor I et snøhull I Drammen som heter Konnerud, og så vi har litt sånn trøndervinter her også. Altså, nå har jeg bare 1,5 meter igjen I hagen min med snø, og den smelter relativt kjapt, men jeg vet jo at det vil snø 1 eller 2 ganger til før det ferdig. Så sånn det bare. Det bare en del av livet, rett og slett. Kjernen.com turer, altså kjernen.com/turer, eller hva heter det på norsk? Foroverlent strek, jeg vet ikke. Skråstrek. Nå må du bare gå videre, nå trener jeg. Du vil så veldig ikke gå og legge deg for å vise at du har råd til å stå opp litt senere I morgen. Så. Ikke sant? Jeg må være på jobb tidlig I morgen, for jeg skal være en som bærer dritt på en pall. Ja, jeg må det. Så, nei, men vi skal slutte der. Så ja, bli med på en tur, og hvis du ønsker å chatte sånn under kamper eller ellers I uka om smelta oss og andre viktige emner, så må du gjerne bli med på Discord-serveren vår. Linken til den finner du I episodebeskrivelsen på trollplatt.no, eller bare helt nederst på siden der. Vi har I dag, fikk jeg beskjed av Janko, om fått opp fantasy-ligaen vår for årets kommende sesong, så jeg skal prøve å få inn link til det I episodebeskrivelsen også, så kan man begynne å melde seg på der. Så vidt jeg forstår, så ikke noe begrensning på hvor mange ligaer man kan melde seg I, så det koster deg ikke noe som helst å bli med over vår også, og du kommer I hvert fall til å slå I hvert fall tre av oss som sitter her I dag, kan jeg tenke. For jeg håper å si, både Øyvind og Eirik og jeg, vi har lett for å synke, for å si det sånn. Tredje sist, tror jeg, siste sesong, så jeg ja. Ja, det det tresiffra antall mennesker med, så jeg på en tresiffra plassering I hvert fall. Det har jeg funnet ut, for det sånn det funker. Ellers så må du jo gjerne hoppe på nettbutikken vår og kjøpe noen trollprat-logo-ting, hettegenser eller t-skjorter eller luer eller hva det måtte være for noe. Det går da, eller overskuddet fra det går til drift av podden, så det setter vi veldig stor pris på. Har du penger igjen etter det, så det selvfølgelig TIFO Trondheim som fortjener dem. De vil jo I år igjen, antar jeg, jobbe med tribunearrangementer på Lerkendal og sikkert I en viss grad borte også, for å sørge for at det blir en fantastisk ramme rundt kampene våre. Du kan sende dem til VIPs nummer 1971 for å donere penger, og hvis du en sånn litt mer gammeldags, gammelmodig banktype, så har de også et bankkontonummer som jeg ikke har hørt I hvert fall, noe annet enn 0539-49-7486. Men VIPs tryggest sikkert, der får du bekreftelse på at du sender det rett sted, så 1971 vel det man gjør I vår tid. Følger du oss via YouTube, så trykk gjerne abonner-knappen for å henge med, og så den lille bjella som dukker opp for å få et varsel når vi går live. Det stort sett da tirsdager klokka 20.00 fra og med om 2 uker, så kjører vi gjennom fotballsesongen. Og følger oss via Twitch eller Facebook, så gjerne følg oss der, og så blir det lettere for andre RBK-supportere å finne oss. Jeg vet ikke om du vet det, Ivar, men vi har en liten tradisjon, og det at vi avslutter alle episodene våre med en ting, og da begynner jeg og sier heia Rosenborg. Heia Rosenborg. Heia Rosenborg. Heia Rosenborg. Veldig bra. Det har funket på første. Det ikke hver gang vi får til det der. Det ikke noen ganger, egentlig. Så jeg tror det ny pers. Det mulig at du får en telefon fra Rune om at du vil ta over plassen hans, rett og slett. Vi får se på det, men hjertelig velkommen med en annen anledning. Og til dere som hører på, tusen takk for at dere gidder det. Og vi snakkes om en uke på Trollprat. Jeg sa feil av gammel vane, vi snakket om 2 uker, men det sa man det. Det ble ikke mer på opptaket. Nei, det bra å få deg selv på hoveddelen. Altså, nå forventer jeg historie. Rett og slett, nå har du satt deg selv I spotlight, nå må du komme et eller annet. No pressure, det handler litt om å si, vær morsom da, Rune, si en hard tid. Det vanskelig. Okay.
Det er vanskelig, men jeg kan prøve, og jeg lover at det kommer til å gå på trynet så du synger, men det da I dag, den dag, så skulle jeg hjem fra jobben. Jeg tok toget fra Skøyen til Drammen, som jeg gjør hver dag sammen med en kollega. Og det er jo ofte litt folk på det toget der, og det jo bilveien mellom disse byene den mest trafikerte I Norge, så det jo en del folk som pendler mellom Drammen og Oslo. Så vi var veldig heldige denne dagen her da, og fikk sitte på sånne seter I midtgangen på toget. Ikke de der vanlige ordentlige setene, men sånne kirkebenker som midt I der. Og så har jeg da en lei uvane om at jeg sovner på toget. Det jo bare 26 minutter fra Skøyen til Drammen, men jeg rekker gjerne å sovne en 5-6 ganger på den turen. Og det skjedde jo selvfølgelig I dag også. Det var lyst og fint vær og sol ute og sånt, og da må jeg jo lukke øynene, for det blir veldig skarpt, så da jeg jo borte før jeg har sjans til å summe. I dag så satt jo da kollegaen min rett overfor meg, og på den her kirkebenken ved siden av meg så satt en ung jente. Altså, lovlig, men alt for ung for meg, for å si det sånn, som type sikkert student eller et eller annet sånt nå. Du sitter der og aner fred og ingen fare, og jeg sitter jo der og sovner etter hvert, og så våkner jeg, som jeg alltid gjør litt før vi lander. Jeg jo såpass vis at jeg tar et tog som har endestasjon Drammen, så at jeg slipper å ende opp I Gud vet hvor jeg hadde havnet en. Men når vi da kommer oss ut av toget og blitt bort fra folk, så forteller jo han kollegaen min at han holdt på å dø, fordi jeg hadde jo sovnet og begynt å lene meg på hudama, stakkar. Og hun så jo først jævlig brydd ut, og så dere direkte bekymret ut. For at jeg bare tok over hele hennes personlige space, som de sier. Og jeg tror ikke jeg sikker det. Han sa I hvert fall ikke noe om det, men det kan enn det var for å skåne følelsene mine. Men jeg var I hvert fall så jævlig borte at hudama var liksom der. Det er ikke en historie med noe mer poeng enn det, men det sånn skjer meg ganske ofte da. Jeg har prøvd det. Det var liksom to meter skjeggape på skuldra når det sært liten studentjente som akkurat har vært og kjøpt nudler for det råd til, liksom. Ikke sant? Det ikke... Kommer Drammens rikeste mann og manspreader seg over hele Drammen. Jeg ser at den ugunstig. Det gjør jeg. Så, You're part of the problem, Rune. Jeg enig I det, og det en ting jeg vet, så at vi aldri I verden ser eller hører på dette her, selvfølgelig, men unnskyld til deg I hvert fall, sånn bare I tilfelle. Så har jeg I hvert fall sagt og ment det. Jeg sjekker ut, gutter. Jeg noe småttere jeg må ordne, for jeg binger, og jeg trøtt. Så, men takk for I aften, spesielt til deg, Ivar. Hyggelig. Ja. Selv takk. Vi snakkes, Erik. Vi snakkes plutselig. Yes. Adieu. Hei. Det jeg vet ikke om du har sett så langt før, Ivar, men det her jo bare sånn, vi snakker oss litt ned på en måte, etter episoden. Vi snakker oss mest bort da, men for det blir jo en annen historie det da. Mer det. Ja, jeg har sett oss. Ja, ok. Det bra. Det hva skal jeg si, det ikke noe obligatorisk at du her for det her, sånn, og vi får se hvor det tar oss, men vanligvis en halvtime til maks, tenker jeg, så... Ja, jeg blir ikke så gammel da, for det har gått rytt allerede før vi gikk på podd, så... Ja. Men, ok, ja, Erik har noen bilder til Finnsupport om ikke klart gjort forvisning, da kan vi eventuelt ta det om en uke, oi, fire lokasjoner, det bra. Da har vi noe å gjøre I påske, for sist påskesending så ble vi vært vel sittende og så at Gars spilte GeoGuessr. Stemmer det var da det, ja. Det også litt kult, for så vidt. Mm. Ettertid så har jeg sett på noen sånne GeoGuessr-mesterskap og sånt, og de folka som der altså så sinnssyke at jeg kan ikke få sagt det med ord engang. Jeg flyter jo I Norge, så... Samme her, men du ser de folka der som de får liksom, de har et tiendelsekund, så bare, åja, den jordtypen der, det jo Sri Lanka, og så bare, hvordan går jeg for å finne detaljene? Ja, det som mer imponerende, at jeg har jo sett noe av det, om det dem som med og castet det der, det jo en som ikke får lov til å være med. For han har jo også kjørt noen greier der han spiller GeoGuessr blind. Altså, da har bare en annen person som forteller hva han ser. Ja, det liksom, hvordan farger det på stripe veien, hvor langt hvor asfalten igjen, og sånn. Nei, det Australia. Cirka vest, sør-vest. Da klikker jeg bang rett ved siden av. Sinnssykt. Ja, det faktisk sinnssykt. Det. Jeg har sykt respekt for folk som har noen sånne skills på noe som helst, altså det må jeg innrømme, der ikke jeg det helt tatt, men jeg skjønner ikke hvordan de klarer å ha så mye info tilgjengelig I huet. Men hyggelig at de gjør det, selvfølgelig.
Jeg bare sitter lampe at jeg har ikke sett så mye på Mr. Bean at jeg kan påstå at jeg prøvde noe som helst. Jeg var ganske bevisstløs I gjerningsøyeblikket, men det jo så vanlig. Sier jeg mål. Ja. For så vidt, og de fleste har nok rett I det, tenker jeg I hvert fall når det gjelder hvis, altså, jeg er på grensa til narkoleptiker når det gjelder å sitte på tog og fly. Jeg kan ikke sette meg ned et tog eller flysete uten å sovne. Det er helt skrummel. Altså, nå snakker vi hvis jeg oppriktig vil holde meg våken. Hvis det for eksempel noe som prates om på Discord eller noe sånt, så følger jeg jo gjerne med på mobilen, men ok, jeg skal se den senere lampe. Men jeg har ikke sjans. Jeg helt sjansløs, rett og slett. Når jeg skal til Bogøya, det vet jeg ikke. Det noen som kan fortelle meg hva jeg har gått glipp av her? Nei, jævla god fish and chips, pils, en båttur, fint naturområde. For så vidt en plass jeg har møtt på en tidligere Rosenborg-trener. Hadde et hyggelig passiar med han. Så en fin plass. Jeg vil anbefale en tur ut dit. Litt guffent vinterski og sånn å komme seg ut dit, men det går det også. Men det passer anledning å nevne at vi har jo snakket litt om en livepod I Trondheim, og da som bare one night only, holdt jeg på å si. Var det Fru Lundgrens det het, se det, vi snakket om? Se her, ja. Og det vil jo bli en eller annen gang etter seriestart, men kanskje hvis det vår nok, så kanskje man kunne tatt en avstikker ut dit et dagen etter eller noe sånt, jeg vet ikke. Dagstur, ja, kan jo alltid sårnes, er det fint vær, så kan jeg ta båten, ja. Kult. Men da må vi komme oss til Frøya først, da, hva da merker jeg. Ja. Bare så det jeg har sagt da, den som ikke vet det, Bogøya er en del av øysamfunnet utenfor Frøya, sånn som Møsen og Sula. Rett innenfor et område som kalles helvete, for det så jævla mye skjær og holma og diverse som mildt sagt vanskelig å se når du på sjøen og kjenner til hvor de igjen. Ja, ikke sant. Det ikke noe særlig å komme der med en båt, sannsynligvis. Andøya har jeg vært på, Mats. Jeg har vært I militæret og skutt rødfisk både her og der, så den har jeg faktisk fått testet. Ja. Petersen jo virker å være veldig lokal. Jeg tror jeg har god kontroll på deg. Ja, det bra. Her vi André også, med oppsummering av dagens ord og uttrykk som har dukket opp. Åh, jeg sliter I Norge. Det veldig fint å ta ut av kontekst. Det var veldig ferskt det. Ja, jeg måtte på dass. Jeg fikk dessverre ikke med meg hele øksemorder-dating-historien til Erik, så den må jeg høre på I ettertid, vet jeg. Hva vil jeg se? Gedigen elefant, ja. Den fin. Ja, den bra. Høydepunktet I alle podkassa er når trøen kommer med oppsummeringen og alt det rare vi har sagt. Ikke sant? Ja da. Det var langt fra den verste selvfølgelig, men det var litt bra. Tok ikke med konsentrasjonsleire? Nei, det ble for dritt. Det var kanskje like greit, egentlig, men det hender jo at Andreas ikke her følger litt inn I sendingen. Kan satse på at det var det. Nei, bare spøkt, selvsagt. Det var ingen som kan det. Nei. Jeg tror, jeg håper I hvert fall at jeg var grundig nok med å prefikse det med at dette her veldig flåset og veldig satt på spissen. Jeg håper det I hvert fall at ingen som tok noe personlig at jeg får noe sånn type Holocaust Memorial på nakken eller noe sånt, for det var ikke meningen å kjøre en direkte sammenligning også. Det var det ikke. Nei, du kan jo kjøre jo et klipp der du tar bort den første biten, så ser det veldig dårlig ut. Ja, det sant det. Jeg har god erfaring med klipp som blir tatt utover kontekst, så det sass. Jeg snakker om kontekst, jeg avslutter for kvelden. Ja. Takk for laget, så snakkes vi på Bogøya, ja. Tydeligvis. Ja. God natt, og så god. Livepod på Bogøya, da tror jeg det kanskje litt, det ikke så mange som kommer, tror jeg. Litt svar det da. Det ligger etternavnet mitt. Bramnese. Ja. Ikke sant. Ja, bra. Rett nord for en kuk som kømmer. Avflyttet deg. Ha det bra. Veldig bra. Ha det bra, Jon. Da tror jeg kanskje vi skal benytte muligheten til å få litt tidlig søvn jeg også, men
hvis ikke det noen som har noen spennende dilemmaer eller ting å komme opp veldig kjapt, så for, ja, da kjører vi sikkert Finn-supporteren neste gang, for da forstår jeg at Garsjord ikke var helt klart å ta det på sparket nå. Så, skal vi se, det noe... Eller, har du noen gode dilemmaer, Ivar? Noe du kan... Nei, egentlig ikke. Det største eneste dilemmaet jeg ser folk spør om ofte, om Magnus Holte eller Agon Sadiku. Og det jo, ja. Svaret jo Sverre Nypan. Ikke sant. Så enkelt det. Ja, ikke sant. For det, nå har vi ikke pratet mye fotball I dag, men du av den klare oppfatningen at det, med det Rosenborg har tilgjengelig I dag, så det Sverre Nypan som rett svaret på topp. Ja, jeg vil jo si det, fordi det skjer, så jeg jo Sadiku på Marbella, I Marbella. Så var han jo, tenkte jeg at greit, må gi en litt sånn sekk, for han jo nettopp kommet tilbake fra en hofteskade, for at han vekste en gang, stakkars. Yep. Da var han jo ikke sånn helt der da. Nei. Og så Magnus Holte var jo heller ikke helt der. Han jo nettopp kommet tilbake fra en hjernerystelse I tillegg. Mm. Det var jo, alle jo bare halvt skadet. Men nei, Sverre Nypan viser jo at han jo kjempegod på topp, rett og slett. Han gjør alt riktig. Så jeg vet ikke om jeg bytte posisjon med Henriksen, som har spisserfaring han også, så det løser alt til slutt. Ja, ikke sant. Ja, nei, vi får noe se da. Det jo fortsatt muligheter for at noe kan komme inn selvfølgelig, selv om det ikke virker sånn overdrevent sannsynlig. Så, men Nypan viser jo I hvert fall nå sist mot Tromsø at han jo ikke en tom uniform på topp der sånn. Han har jo noe å bidra med, og selv om jeg også av de som veldig gjerne skulle sette den I sin beste posisjon, Hvis han det beste valget på topp, så han det beste valget på topp. Da, frem til ja, det så enkelt. Ja, helt klart. Så hvis det var interesse for en Ori Oskarsson, så det jo tegn på at de skjer etter noen. Da. Ja. Så kan jo hende at hvis Sadiku får spilletid mot Kristsund eller Nardo, at han bøtte inn 5 mål, kanskje han kan få sjansen på topp etter hvert. Men ja. Om han ikke gjør det, så må vi nok bruke Sverre Nypan. Ja. Og så, det ikke, noen har jo sett noe inn på et eller annet tidspunkt, så det jo, jeg ønsker, så lenge han Rosenborg eiendom, for å si det litt brutalt, da, så ønsker jeg jo å se at han lykkes. Jeg tror ikke han veldig langt frem I køa hvis alle friske for all del, og nå vel kanskje Ole Sæter tilbake snart, og da, jeg vil jo tippe at selv om kanskje ikke han idealspilleren til Alfred Johansson, så vil vel han som faktisk spiss, fort ta den plassen etter hvert da, men Sverre Nypan virkelig, han viser at han verdt hypen, for å si det sånn da. Det ja, det liten tvil om det. Nei, det hadde jo vært bra når han bare hadde slått den Sadiku, for jeg skjønner jo hvorfor de henger igjen, fordi når jeg gikk høyt ut om Sadiku, så gikk jeg jo, jeg baserte jo på 3 ting. Det var det jeg husket av en av det jeg har sett, og høydepunktsvideoa, statistikken hans på Viscount, for dere hadde jo han 33% av skuddene hans gikk I mål. Det var ikke skudd på mål, det var I mål. Til sammenligning så har jo Erling Haaland 30% på den samme tidsperioden. Men han hadde jo også 60-70 flere skudd da. Ja. Der det litt flere mål. Og så det jo det at, altså gikk jeg jo også utifra at Rosenborg, på samme måte som han skattet Kasper Tengstedt, som skattet Nagon Sadiku, det har de på ingen måte gjort. Fordi jeg hørte jo med og han sa jo etter den sesongen der at han hadde vært litt lat når han spilte I HJK og kom derifra og der blir han beskrevet som et bortkastet talent men når han da gikk til Honka så lærte han seg å ta seg sammen på en måte bli litt ordentlig da. Så snakket jeg med en finsk fotballsupporter som sa det at I Honka så driver han å snakke om at han har kanskje ikke gjort det helt ennå mer heller men han har jo tatt noen steg da Og så det jo litt artig at han som gikk ut til Rosenborg ble av veldig mange Honka-supportere og andre beskrevet som tidenes avtale I finsk fotball. At han fikk så mye penger. Ja. Det jo litt krisetegn det da. Det jo dessverre det. Ja, den klubben gikk jo konkurs likevel. Ok. Ja. Ja, I Finland alle klubber eid av noen, og de brukte klubben til å skrive av utgifter. Så da... ikke bra. Så de får spille på 4. nivå. Uff, for meg. Ja. Takk for folk. Det, ja, jeg partisk, men jeg velger å høre det som enda et argument mot investorer. Da. Så får vi... Ja, det kan man egentlig trygt gjøre. Ja. De insisterte jo på trygg drift, og det var en type lag som skal satse ungt og selge spillere utad, og så de ikke var jo stjerne eksempler på at de får det.
Ja. Men plutselig så har de et underskudd som det var jo noen som sa at de nei, det var ikke de betalte noen spillere helt sinnssykt med penger. Det var jo noen som en spiller som spilte 6 måneder i Kups der, som kom fra Sør-Korea, så de betalte den opp mot det samme som en sånn gjennomsnittlig Premier League-lønn, rett og slett. Og de kastet bort alle pengene sine på at de skulle ha han, visst nok, i et halvt, så ikke en gratis. Fy faen. Da hadde vært medlem av den klubben, så hadde det vært ganske arg, kjenner jeg. Det kan du ikke her, for det finnes ikke. Nei, ikke sant? Det sitter nede på toppen og styrer selv. Ja, det er en av de Ja, det er gjennomgående ting. Det finnes medlemsklubber. Jeg snakket med finske supporter. De skjønner ikke konseptet medlemsklubb, nei. Egentlig. Det skjønner jeg da. Men det er jo litt trist da, å høre at det er sånn altså, hvis man virkelig har lagt sin elsk på en klubb. Og jeg synes jo det er en kjempebra ting at man i tillegg til å kunne være supporter, også kan være medlem. Altså det er to sider av en kjærlighet, for å si det litt flåset da. Og ja, du mister noe på en måte, uten. Ja, så det er jo sånn, når du sier vi om Rosenborg, når du er medlem, så er det sant på en måte. Ja. Det er ikke noe sånn, ja, det vi er laget mitt, på en måte, det laget jeg heier på. Det er liksom laget du er en del av. Yes. Og det er jo en sånn ekstra følelse på en måte da. Ja. Det er jo litt sånn at det er mange supporter som ikke får den samme opplevelsen. Ja. Og ikke ha mulighet, rett og slett. Det er jeg enig i. Synes jeg er litt trist på dems, for dem, da, rett og slett. Får vi bare ta Petter Senio. Øl eller karsk? Jeg prøver å være skaptrønder så godt jeg kan, men jeg har liksom aldri helt kommet dit at jeg har fått prøvd karsk, så jeg må nesten lande på øl, for min del. Ja, for min del, jeg drikker jo ikke kaffe, så det må være uten kaffe. Ja, jeg drikker heller ikke kaffe, så det ville jo også vært et enda et argument i mitt tilfelle, da. Ja, han nevner at AIK må få opp farta for Andersson. Jeg vet ikke om de har fått seg noen bekk i AIK enda, eller om Andersson fortsatt er en mulighet. Og det var jo snakk om en spiss, han var Omar Faraj. Faraj? Ja, Faraj. Sånn. Ja, uttaler det, vet ikke jeg. Ikke heller. Nei, og han, jeg vet ikke, antall kamper til antall mål imponerte meg jo ikke akkurat. Nei. Det kan være en pressspilltype da, så den kan passe i laget. Men det er jo greit å ha noen som er en super målscorer også, som er med en komplett rolle. Det er, altså, så lenge vi husker Kasper Tengstedt, så er det litt vanskelig å vende seg til spisser som ikke har den målteften. Jeg forventer selvfølgelig ikke at vi skal få tilbake en ny spiss som har den uttellingen som Kasper Tengstedt hadde. Det ser jeg på som helt urealistisk i min levetid i hvert fall. Men du blir jo litt bortskjemt da. Det er litt sånn lett å ønske seg en som klarer å treffe på de utrolige vinklene og de vanvittige skudda og alle de greiene som han klarte å gjøre det halve året han var her. Han satt sine spor. Ja, det er i hvert fall utenkelig om vi skal ha den speider-typen vi har akkurat nå. For det beit jeg jo meg merke i årsberetninga. Der står det med at de bruker sånn analyseverktøy som for eksempel Hudl, Sportsbook og Voice Scout. Det er 3 produkter som alle er Hudl-produkter, så de kunne ha sagt de bruker Hudl, enkelt og greit. Ja. Så var det samarbeid de hadde med SciSports, eller noe i den døren, som virket som interessant å ha modeller for hvordan spillere kan utvikle seg og sånt, men jeg lurer på om det bare strandet siden de ikke evner det. Mm. Så er det at de er veldig stolte av å bruke dataanalyse, både på herre- og kvinnelag, for å finne spillere. Ikke sant? Det er sånn. Kommer det noen fantasy-spørsmål? Er du fantasy-aktiv, eller? Jeg har satt opp et lag, ja. Ja. Og Sander Tangvik var vel det første jeg tenkte på, i hvert fall når jeg så visen på den. Det er jo et ram på en måte, at du kan få den så billig. Ja. Jeg tenker jo ikke at Rosenborg nødvendigvis skal slippe inn så mye mål. Nei. Samtidig så er den jo dritt god. Definitivt. Jeg tror det største utslaget for min del er at jeg har jo så jo prisen på Reitan Sunde. Da slengte jeg han rett inn på laget. Han kan jo fortsatt spille. Ja, han har jo spilt så mye, han har jo spilt bra. Og det er jo ikke noe grunn til at han ikke skal få målpoeng også. Sånn når vi spiller mot Sandefjord, for eksempel. Nei, det er poeng, det. Ja, det er spilt han på hvordan Fredriksen er. Ja, han har vi jo sett veldig lite av i preseason nå, dessverre. Så jeg er veldig spent på hvordan han vil funke under Alfred når han er frisk igjen. For det skal jo sies at
vi har vel egentlig bare to voksne vinger, sånn som det er nå, hvis vi ser Jaden og Emil som de to. Og med da situasjonen på spiss, så det jo litt spennende hvordan vi kommer til å se ut offensivt i år. Det ikke noe særlig tvil om det, og siden man bare kan ha tre RBK-spillere på Fantasy, så skal jeg innrømme at jeg har ikke begynt å se nøye på den da, men jeg vel litt sånn i tvil. Jeg ser at Tangvik et veldig godt valg, sånn som jeg ser det. Det kan jo hende at det ikke blir sånn, men jeg tror heller ikke at vi kommer til å ha det året vi hadde i fjor som defensivt, så vi kommer ikke til å slippe inn like mye mål i hvert fall. Og Nypan, selvfølgelig vanskelig å unngå han hvis han skal drive og være så jævlig produktiv hele tiden. Det og spist, ikke minst. Ikke minst, ja. Så ja, Andreas nevner jo da Nypan, Reitan, Pereira og eventuelt Tangvik. Edrulige priser, ja, enig at det fint. Reitan og Pereira, eller Pereira i hvert fall, har jo spilt så lite under Alfredsson så langt at jeg litt sånn usikker, rett og slett. Fordi, sånn som Rune som ikke var med i dag, da, han har jo ofte argumentert for at Pereira egentlig som type burde være en ganske god fit for det, sånn som Alfred har lyst til å spille. Men vi har jo sett veldig lite annet der, og når vi har sett den der, så har han jo gjort dumme Pereira-ting og sånt nå, og det litt... Det kan jo være en indikasjon på at det ikke sikkert han eier den plassen, i hvert fall fra første spark på ballen. Nå har vel Ulrik vært litt sånn type venstrebekk i det siste. Og det vel kanskje en indikasjon på at han ikke eier en av midtstopperplassene. Men tør vi virkelig å starte med volden? Eller blir det Røsten og en av de voksne? Ja, altså, det så mange spørsmål den da. Ja, det jo litt interessant, fordi jeg synes jo altså, Ulrik Utrygg og Jensen har vært bedre på venstrebekken enn Pereira, for at han en litt mer altså han en litt mer type som passer litt bedre i laget, fordi Pereira driver og farter rundt skal skyte hele tiden og så det litt sånn at altså, Ulrik skal ikke spille midtstopper, for det kan han jo ikke. Nei. Og så har du at vi spør jo hvem som skal starte, om det Volden, eller om det Røsten, eller om det Seid, men det var nesten garantert at Nemsik skal starte. Det virker ganske klart, helt klart. Ja. Det skjønner jeg jo godt, han har jo vært overraskende god egentlig. Ja, solid, han har vel sikkert også gjort noen feil som jeg ikke kommer på i farta, men ja. For det meste så har han vist at det her har han koll på, rett og slett. Ja, så har han fått vært detaljstyrt på en trening i Marbella, der det var at det er så syke detaljer, det var fantastisk å se på Alfred når han holdt på sånn. Ja. Det sånn, gå frem, og så barn et halvt steg frem, og så yes, perfekt. Så det sånn bittelitt frem, så det sånn, flytter seg en millimeter på banen, virker det som, men det skal være så nøye, så vidt nøyaktig hvor det skal være til enhver tid, og da blir det jo lettere å være spiller. Ja, selvfølgelig. Vi håper vi som ikke har hatt luksusen å være i Marbella, vi har jo også fått med litt sånn via innsiden og andre små klipp og sånt nå, og jeg må innrømme at jeg fikk jo kjempeman crush første gang vi fikk se bilder fra trening der, og Alfred hopper rundt og detaljstyrer, og det var vel Jaden Nelson veldig mye som ble coachet i den videoen jeg så da, som liksom ja, stå der i forhold til bekken, for da gir du han to muligheter hvor du kan løpe, og dermed så må han ta hensyn til to ting, og det så mye detaljer, det så konkret. Og det er sånn som jeg savnet i mange, mange år nå i RBK egentlig, og jeg vet jo ikke at vi vil vinne serien med Alfred, selvfølgelig gjør jeg ikke det, men jeg tror dette her mye riktigere da, og jeg tenker litt sånn egentenking også, at hvis du spiller bra, så kommer resultatene etter hvert. Så får vi ha det fokus at vi i en prosess, vi en dreining, og dette her kommer til å bli bedre og bedre etter hvert. Ja, ja, det er ingen tvil om det egentlig, det er jo jeg skrev på Twitter etter brandkampen at aldri sett Rosenborg ta på en sånn måte og ikke ha en eneste bekymring til trenerteamet. Nei, ikke sant. For det har så troa på dem at det må jo være som det må ha vært å være Rekdal-fanatiker eller Svein Målen-fanatiker, at liksom det her blir bra uansett. Men det er greit å ha litt flere eksempler å kunne peke på. For å ta det. Men nei, det er ikke noe tvil om at det blir bra til tross for at spillermaterialet vi skulle ha hatt bedre spillere. Ja. Det er jo vanskelig å si noe på det, men samtidig så har jo de som har fått ganske mye kjeft da, Utøg og Jensen, Tangseth, de har jo sett bra ut. De har jo sett bedre enn de har gjort. For det har vært et poeng for noen av oss, også i podden her, at det er litt
kjipt å dømme en del av spillerne våre på det de har gjort under trenere som ikke har fått det helt til. Altså fordi vi har jo spillere, sånn som du nevner Tagset, da, som nok har mer i seg enn det han har fått ut som venstrebekk, for å si det sånn. Du ser jo det at han, når han har fått spille litt sånn terrier på midten nå, så er det jo ikke bare en liten fyr med masse hår. Han har jo faktisk noe for seg ut på banen der, sånn. Og det synes jeg kjempebra, både fordi da kan vi få noe ut av flere av i stallen vår, men også fordi vi har vel, altså klubben selv har vel innrømt at det er en ubalansert stall, og vi trenger å selge det før vi kan kjøpe. Så opprettingen her, sånn, det vil ta litt tid, og det er klart, det er lettere å selge spillere som er gode, det sier seg selv, så ja. Ja, de trenger ikke å være gode, de trenger bare å se god ut. Ja, det er jo en ting, andre ting fra finsk fotball, når Bojan Radulovic, spissen til HJK, som Rosenborg skulle ha vurdert en gang i tida. Okay. Akkurat nå så han jo faktisk gjort på Rosenborg veldig mye. Mm. Men han er en sånn type som, hvis du ser på statistikken hans, så skårer han dritmye, jeg tror han 18 mål eller noe sånt nå, på ja, 28 kamper eller noe sånt i fjor. Mm. Og i Europa-liga og sånt. Men så utrolig mange mål han er, sånn tappins, rotmål, og straffa ikke minst da. Mm. Og i et høydepunktspakke så ser han jo veldig godt, for i enkelte angrep så ser han ut som Robert Lewandowski og tar flikka og helt sinnssyke bevegelser. Mm. Og i andre angrep så ser han ut som Dario Sahora. Det er helt håpløst at hva i verden er det du tenker på. Ja. Det er sånn, har en mann åpen som spurte på høyresiden sin, som har vært en mot en med keeper, skulle du si. Mm. Nei, da skal han gjøre noe selv i stedet, sånne ting. Han fikk dem jo solgt for 15 millioner eller noe sånt da, med ett år igjen av kontrakten. Oi. Til Huddersfield. Da etter så fikk han debuten sin mot Manchester City. Det var jo litt... Det er langt og færre lagt det til Manchester City. Det tror jeg på. Ikke sant? Når du nevner Sahora, det er fortsatt en av favoritthistoriene mine. Om før han kom til RBK, så mener jeg å lese at han to ganger tidligere i en tidligere klubb han har vært i, så han ble banket opp av sine egne supportere. Herregud. Altså, da er du dårlig, altså, hvis du klarer det to ganger, liksom. Ja, altså, da må du gjøre noe fundamentalt feil, og så tydeligvis to ganger. Ja, det er akkurat det. Ja, og hvordan vi endte opp med Sahora, det lurer jeg jo virkelig på. Det er et veldig godt spørsmål. Vi hadde jo kjøpt Raul Nietzsche akkurat. Ja, for han kommer det samtidig. Ja, stemmer. Og jeg var litt sånn redd for at vi kjøpte den fordi vi var redd for at noen andre skulle ta den hvis ikke vi gjorde det. Og så viste det seg at han var ganske grei likevel. Og så endte vi opp med det var da vi etter litt tid også fikk tilbake Steffen Iversen. Så vi hadde Iversen og Nietzsche. Og så... Ja. Det er klart at da er det ikke mye spilletid å få for Dario Sahora. Nei, det hjelper jo ikke at han ikke var en særlig god spiller heller. Jeg tok meg det på oppvarmingen på Lerkendal, så banket han inn frispark rett i krysset hver eneste gang. Yes. Og på banen 1 så han jo som en kunne ha spark en ball. Liksom. Det var altså to forskjellige personer. Ja, det er litt sånn... Den der forskjellen på forventning og hva du faktisk får, det har vært noen spillere som har vært helt sinnssyke der, sånn som Jaime Alas også, som ja. Jeg tenkte, åh, dette her, han kommer til å bli en liten sånn Maradona for oss, kommer til å bli kjempebra, gleder meg. Så, jeg tror første gangen han faktisk kom inn, så fikk han et lite sånn ride på venstre kanten, hvor han mistet ballen, men det så liksom ut som, ok, her har vi noe. Og så var det bare ingenting, altså. Nei, det var helt utrolig, for Stig Torbjørnsen trodde jo at det her skulle bli en bra spiller. Ja. Han har jo sett den i ligaen, som riktig nok er dårlig, men på landslaget så han har jo vært kjempegod. Ikke sant? Og så kommer han også, nei, han hadde vel sin beste kamp i en cupkamp på Buvik eller noe sånt. Da. Ja, ikke sant. Fant den nivået sitt. Det er trist. Ja. Nei, kjør på hvis du skulle si noe. Nei, jeg har bare tenkt på at hvis det var premiere på omtale av Bojan Radulovic, så skulle jeg egentlig ha tatt ranten min om hvorfor Topi Keskinen er verdens beste spiller. Kjøp, nå har du muligheten. Neida, det som overrasker meg med han er at jeg skjønner at folk, hver gang jeg nevner en finsk spiller på Twitter, noen sier sånn, Ivar, nå må du slutte. Det er noe. Men det skal jo sies at det er to spillere jeg har lansert selv. Det er Otso Limata som gikk til portugisisk liga, som får litt tenkstedt-treatmenten med at han får veldig lite spilletid nå. Ja. Men han var med og vant på Braga i sin første kampen, eller noe sånt da. Mm. Mens Keskinen er jo sånn, hvis Rosenborg har vært et lag med peng,
eller i hvert fall 8 millioner da, som de visst nok krever for den. Så hadde det vært en helt sinnssyk spiller. Han er kjapp, han har skåret mot Molde. Det liksom, det er alt du trenger. Og så en skikkelig rar fyr, for han har en tatovering av noen som står og fisker mellom to engler med en Wayne Rooney-drakt på. Og det liksom det eneste person som kan, jeg føler kan overgå det som han tar av toppen av hevet, det jo Diogo Thomas, som også har gått fra Odd til å gå tilbake til å gå til HJK. Ja. Og dagen før han signert, så la han ut en video på Instagram, som ingen i hele verden klarte å tolke. For han drev og snakket om at det var viktig, han må ta valg som betydde noe viktig for han i livet, og at kanskje fotballen ikke var alt, og det ene og det andre, og folk bare skal legge opp, skal han bli munk. Altså, hva er det han holder på med? Og da etterpå signerte han for HJK. Og det med annonseringsbildet er at han står foran en svær campingbil. Så, nei, det god natt, Mats. Jo, men det er fantastisk, og det er litt kult med litt sånn folk som tør å være litt annerledes, da. Det skal jo sies det. Og, ja, den tatueringen hørtes helt rå ut, rett og slett. Kanskje jeg er nødt til å gi meg noe, jeg også, for jeg må opp før 6 i morgen, men tusen takk, Ivar. Veldig interessant gjest, både før og etter podden, eller mens vi podda, og etter også. Som sagt, vi har deg gjerne tilbake. Jeg husker i farta, er det Ivar AAL, som er Twitter-handelen din, hvis noen vil følge det? Det stemmer. Det blir Ivar Aal, sånn sett. Ja, Ivar Aal. Så følg Ivar på Twitter. Det er ikke bare finsk fotball som går der. Det er mye interessant annet også. Og det blir kanskje, du har kanskje ikke skrevet din siste artikkel i Nidaros heller? Altså, jeg mente jo ikke å egentlig skrive det nesten heller, men rett etter årsmøtet så la seg Birgit Løfa liksom kommentar og kjente at må jeg nesten skrive. Og så vurderte jeg ikke sengen inn i det hele tatt. For jeg tenkte at jeg sier jo egentlig ingenting, ikke det? Og så viste det seg at, oi, det her var jo noe folk var veldig interessert i. Ikke sant? Så, nei, så lenge noen ideer som popper opp, så skriver jeg. Gjør det. Det stemmer jeg for, hvis jeg har stemmerett. Så det har vært veldig bra. Og det er veldig bra med noen motvekter, fordi det er ikke alt som kommer fra Løvfallet og Ulseth og Co. som er... Hva skal vi si, representerer det alle mener da. Det er så veldig greit å få noen motstemmer også, sånn at folk får se at det finnes andre innfallsvinkler enn de to. Ja, absolutt. Nei, altså jeg synes det blir mye Ivar i monitor hvis jeg skal begynne å skrive igjen, for jeg tenker, det skjer jo bare kommentarer som kommer på altså, motvekta, at kjernen har kuppet og sånt. Det er jo lyst til å komme en motkommentar til det også. Selvfølgelig. Sånn at hvis det kommer noen i nærmere fremtid, så er det nok det. Mm. Ja, nei, men det er en god sak, så det høres bra ut. Det gjør det å bli omtatt. Nei, men da, hvis det er noen igjen som ikke har lagt seg, så sier vi bare god natt. Tusen takk for følget. Det var veldig hyggelig. Og igjen, tusen takk, Ivar. Det var kjempeålreit å få deg på podd og snakke om et interessant emne også. Så sier vi tusen takk til folk der ute, og ses om 2 uker da, hvis jeg ikke husker helt feil, så blir det bra. Ha det bra. Absolutt.